Tidens Tour de France presenteres I samarbeid med kaffe fra Solberg og Hansen, klokkene fra Seiko Prospect-serien og sportsbriller fra Northug. Hjertelig velkommen skal du være til tidenes Tour de France. Jeg som alltid Hanso, og med meg så har jeg deg som alltid her. Jarle Fredagsvik. Jarle fra Jessheim. Jarle fra Jessheim. Nei, jeg synes jeg kjempeglad her, jeg. Det gjør jeg. Jeg setter veldig pris på det. Ja, hvordan dagene? Du drikker kaffe og nyter liv og går med briller fra Northug, og du har blitt helt podcast-konge du har blitt. Ny mann. En ny mann? Ja. Ja, jeg ser det på deg, det gnister du er. Jeg soler meg I podcastglansen. Ja, men det kan du gjøre. Det kan du faktisk gjøre nå. Men I dag så har vi et viktig oppdrag. I dag har vi et fantastisk kult oppdrag. I dag skal vi fiske I Tyrifjorden. Skal vi det, ja? Ja. Yes, har vi tar med to stenger, da? Ja. Ja. Nei, men vi skal opp til Tyrifjorden, det helt riktig. Ja. Og der skal vi møte en av dine kompiser. Gabas, ja. Gabriel Rask, som han heter for oss uinnvidde. Ja. Og han jo, han et råskinn. Visste du at det en regnjakke I sykkelfeltet som heter The Gabba, som han har vært med å... Designe? Ja. Yes, nei, det visste jeg ikke. Og inspirere til. Ja, det blir spennende å høre mer om den. Nå jo han topdog I sportsdirektør Imperios Ineos, og skal jo jonglere kolumbianske baller I lufta under Tour de France. Ja, det rått, også noen baller å jonglere seg. Ja. Ja, men altså, han jo sjefen til altså, Team Ineos, det Chris Froome, det Egan Bernal. Det Geraint Thomas, altså, han, da du tøff, altså, tøff I skallen, tøff I trynet. Det rart han har tid til å møte oss, spør meg. Ja, det, jeg synes det så gøy at folk gidder. Han hører på han, han har lyst til å være med selvfølgelig. Ja. Kjempemoro. Jeg gleder meg til dette her. Vi skal snakke om Tour de France 2012, som da det første året hvor Sky, som det heter på den tiden, vant Tour de France. Han var vel involvert I laget da, og han. Skal vi snakke om det? Vi skal sikkert snakke litt om Tour de France som kommer nå. Hvordan han skal jo da være lead sport director, være på veien, sitte I bilen rett bak Froome og gutta krutt, og instruere, holde kontroll. Dritspennende. Det jo bare å kjøre opp. Du kjører som vanlig. Fiskestengene med. Ja, men da drar vi. Let's go. Yes, da befinner vi oss her. Hvor det egentlig vi befinner oss? Vik? Det Hole? Hva dette, Gabba? Ja, det Vik I Hole kommune. Ja, så, ikke sant? Det jo liksom sentrum I Hole kommune. Det downtown Hole? Yes. Vi bør starte på å si det. Velkommen til podcasten vår, Tidens Tour de France, Gabriel Rask. Takk skal du ha. Veldig kult at du tar deg tid, fordi du jo en mann med dårlig tid, vil jeg tro. Ja, det litt sånn av og på. Vi planlegger jo turen og egentlig mye det som skal skje I forkant av turen nå, som tar mest tid, men så gærent det ikke. Men nå har jeg jo to barn hjemme som skal følges opp dem også, så da blir det litt sånn frem og tilbake. Ja. Nei, for jeg kan bare si det en gang for alle, at du jo kjent som tidligere prosyklist på toppnivå, men nå om dagen så du da sportsdirektør I verdens aller beste sykkellag I Team Ineos, sjefen til Froome, Bernal, Thomas, hele bøtteballetten. Og du jo, skal da være nå I august-september, være leading sport director I Tour de France for den gjengen her. Det jo helt sinnssykt. Altså, du hvor nervøs man da? Jeg hadde ikke sovet, ja. Ja, nei, jeg ikke så nervøs for det egentlig nå, men det gjelder å planlegge godt, da. Og tenke gjennom alle scenarier som kan dukke opp, og så det jo å bygge relasjoner til de tre du nevnte nå I forkant, egentlig, som det viktigste nå, kanskje med tanke på at vi har ikke kjørt noe løp på vårparten og vi får jo 20 dager sammen begynnelsen av august med Okitani, Toulet og Dauphiné og så litt recons etter Dauphiné, så må bruke den tiden der godt, men jeg ikke så veldig bekymret for altså i turen og når vi først kommer I gang, så går ting mye enklere, og da vi liksom I vår vante
tralt liksom. Ja, men jeg må høre så mye mer. Ok, sånn som det fungerer, det har vært korona, alle kjenner jo til det. Og da har de disse gutta trent, noen trenere for seg selv liksom. Er de hjemme da, sånn som Froome og Thomas, er de da i London eller hvor faen de bor? Og er Bernal i Colombia, eller hva skjer? De bor ikke i London da. Nei, de er i Monaco akkurat nå, hjemme, ja. Både Gerant og Froome. Og Egan er i Colombia, har vært der lenge nå. Men bo høyt. De er gutta bor på lavlandet, er det lurt da? De bor ved sjøen? Nei, men de har akkurat kommet ned fra en høyde. Vi har hatt en høydesamling i Isola i juni, og så skal de opp til Tenerife nå i juli. Stort sett hele turlaget skal opp til Tenerife i juli utenom Bernal. Okay. For han er jo i Colombia og bor i høyde som han er oppvokst i, liksom. Så vi har jo finnet ut at de kolumbianerne, de trenger så mye tid hjemme som mulig, egentlig. Så vi har gått ifra det at de skal finne seg et... Altså, han har jo et sted i Monaco han også, men... Men det er viktig at de får den tiden mest mulig perioder hjemme i Colombia i høyden. Det er jo liksom en av grunnen til at de er så gode. Ja. Så det å ta en kolumbianer ut av høyden, det er liksom å kappe beina av en europeer liksom. Det må ikke gjøre det. Nei, det blir dumt. Det er jo en av grunnen til at de er så gode, er jo at de er jo bedre i høyden, altså at de er oppvokst i den høyden og akklimatiserer seg mye fortere enn europeere gjør til høyden. Så, men vi har vel 5 eller 6 høydesamlinger med forskjellige tropper i juni og juli, både i Isola og på Tenerife og Pordoi. Så det er jo så fort vi hadde muligheten til å samle rytterne til å trene sammen, så har vi benyttet de mulighetene, og høydetrening har jo alltid vært viktig i Ineos. Ja. Men hvem er det som vinner? Altså det er jo at det er tre tidligere vinnere av Tour de France. Det er jo helt, laget er jo helt åndssvagt på papiret. Hvem er kaptein i årets Tour de France? Nei, det er alt for tidlig å si nå. Det er 20 dager til vi begynner å kjøre løp, Okitani. Ja. Og så skal vi kjøre Okitani, Tulle, Dauphiné. Og så blir det viktig å se hva som skjer nå på den Tenerife-samlingen. De har jo vært der hvert eneste år, og vi har så mye data og erfaring fra Tenerife og bakkene der, og tester som er gjort der og sånn, og formutvikling de 2 ukene de er der kommer til å være viktig. Følge progresjonen på alle sammen før vi legger den kabalen. Men kan han ikke bare gi Froome kapteinspinnet med en gang? Altså, gi han 5 seire liksom. Er ikke det litt stas? Jeg er en Froome-fan. Ja, nei, altså... Han kommer jo til å levere, han kommer til å være i form. Det viktigste for oss er at laget vinner, ikke hvem som vinner. Nei, ok. Så det er... Det er artig med Froome og 5 seire, jeg ser den, men det viktigste er at laget vinner, en fra laget. Ja. Jeg må skyte den litt her, jeg synes det er litt kult at vi er på Ringerike. Ja. Altså, Birger Hungerholt, sykkel Nestoren, har jo trukket i trådene i Ringerike sykkelklubb i nesten alle år. Han har fått Gabba til å begynne å sykle. Mats Kaggestad, sønnen hans, var vel også ganske mye med en stund. Ja. Og nå er Gabriel ledende sportsdirektør i Norge, vil jeg si, selvfølgelig. Som leading sportsdirektør inne i oss. Det er en ganske kul historie, Gabba. Ja, det er klart at Birgit dro jo i gang alt sammen. Jeg husker jo, spilte jo hockey når jeg var liten, og så var det et par kamerater på barneskolen som hadde begynt å sykle, og da var det litt sånn, jeg synes det så gøy ut, men... De visste liksom ikke helt om det var plass til en til, da. Så da måtte jeg på en måte manne meg opp og gå opp til Birger og spørre, da. Og det var jo selvfølgelig ikke noe problem med det. De hadde jo plass, men etter det så var det var en harde. Det var ikke alle skal være med mentalitet i den gruppa vi var, altså. Det var den harde kjerne, og så hvis det kom noe nye, så skulle de testes første økt, uansett om de kom i joggesko og shorts, liksom. Så var det full pine ut fra start, og hvis de kom igjen, så kanskje det var håp, men
Men det var tøft, tøffe skoler. Det var mye unger som satt og grein I veikanten rundt omkring I Hol og Ringerike. Ja. Men I 2012, som vi skal snakke om I dag, da var jo du I Eftersjø. Ja. Og så plutselig, jeg må innrømme at jeg var litt overrasket, får vi ringe Birger meg og sier, Gabba, skal til Sky. Jeg var litt, litt overrasket at du kom deg inn der. Hva tenkte du selv rundt den overgangen der, og hvordan skjedde det? Nei, altså, jeg var jo I Garmin, da, og så var det litt misforståelser der, og litt sånn frem og tilbake, så jeg, det endte jo med at jeg ikke fikk ny kontrakt I Garmin, og så fikk jeg muligheten I Eftersjø, og etter det så, ja, jeg synes ikke det var ikke topp for meg, liksom, jeg var jo ikke så ung lenger, og Vurderte du å legge opp da, eller? Nei, så fikk jeg kontrakt med det der sveitsiske laget. IM Cycling. Ja, så jeg signerte jo med de, og så dukket Sky opp litt etterpå. Da fikk jeg annullert den avtalen på en måte, og så var ikke det så mye å tenke på. Ja. Var det sånn at de allerede da så på deg som et bra sykkelhode, så de tenkte at vi henter han inn nå, litt kanskje på tampen av karrieren, og så kan vi bare få han inn som leder etterpå? Jeg vet ikke om de tenkte det da, egentlig. De ville vel bare ha en hjelprytter til klassikerne, tror jeg. Jeg tror det var som til Brostein-klassikerne. Var det Geraint da, som de trodde på, det som ungt håpefull talent som skulle vinne, eller var det... Nei, jeg vet ikke, altså. Det, men jeg hadde jo... jeg var jo bra I Cervelo Testteam og Garmin I klassikerne. Ja. Da var jeg jo fremme der og gjorde en bra jobb, liksom. Jeg var med I finalen og sånn. Ikke så bra I Eftersjø, men... ja. Nei, jeg vet ikke. Ja, nei, men det som du sier, Jarle. I dag det Tour de France 2012 som står på menyen, og grunnen til at du en mann å ha med på dette jo at du kjenner jo gutta krutt, du har jo både syklet med de og vært sjef for de som preget denne utgaven, og så var du jo syklist selv på tida. Vi kan jo bare, vi hopper, vi har sånn en liten fiktiv tidsmaskin I podcasten her, så vi hopper tilbake til 2012, og dette var jo på en måte Sky sitt år på mange måter. De hadde jo masse hype rundt Sky. Sky hadde på en måte brukt masse penger, hadde signert masse talenter. Var det ikke det året de også, var det året de signerte Cavendish? Var det det, Jarle? Ja, stemmer det. Som også var litt sånn snodig ting å gjøre, kanskje. Ja, så de skulle jo på en måte være the core of British cycling, da. Skulle ha de største britene, men det klart, når man vet hva de begynner å gjøre og hva slags fokus de har på Tour de France og sammendraget der, så rimer det jo dårlig med Cavendish, for han får jo ikke noe lead-out I Sky-laget, det jo ikke plass til. Han har med seg Bernard Eisel. Ja. Som alltid. Ja, men Wiggins kom jo inn der som en kjempefavoritt. Vant Paris-Nice, Tour de Normandie, Dauphiné. Ja, vant alt. Og så har han jo bodyguards rundt seg I Mon. Chris Froome, Richie Porte, Mick Rogers. Altså det jo fire ryttere der som kapteiner I alle andre lag. Det jo nesten pallen I Dauphiné Sky det året. Så det klart, de er kjempefavoritter. Så det også, det var jo OL I London det senere det året. Syklet du OL for Norge det året, Gabba? Nei, ikke London. Det gjorde jeg ikke. Nei, også, men det tydelig at Sky og British Cycling, dette er året hvor det skal skje. Vi snakker jo alltid litt om favorittene. Wiggins jo nevnt selvfølgelig, kaptein på Team Sky, har med seg en gjeng av flinke folk. Det andre vi kan nevne vel Ked Levens. Han vant jo torne I 2011, hadde slitt litt med sykdom, men begynte å vise form, tredjeplass Dauphiné. Og så kommer de med et lag som fullt og helt bygget rundt han. De har ikke noen cave som forstyrrer dem. De skal bare gå for Evans, så det også litt viktig hvordan du setter opp laget. Nibali bør vel nevnes. Han jo alltid å regne med på den tiden der. Jeg synes de har et litt kult lag. Litt sånn rock'n'roll. Nibali, Basso, Daniel Oss, Peter Sagan. Nibali hadde jo vunnet en Grand Tour når vi kommer hit, og det var Vueltaen fra 2010. Han var veldig bra I vårsesongen, vant på Green Mountain I Oman, vant sammenlagt I Tirreno, ble nummer tre I Sanremo og to I Liège. Så han var der han skulle være. Så det to favoritter som ikke får vært med. Contador jo utstengt. Ja, men de favoritter da, hvis de ikke får vært med?
Nei, jeg bare tuller med deg da. Det jo poeng. Anders Lek ble skadet i Dauphiné, så kunne ikke vært klart i torstarten. Hvem var det du, på den tiden så sykler du efter sjø? Hvem var det dere hadde på laget? Det var vel han unge? Det var jo Thibaut Pinot da. Thibaut Pinot, outsider kanskje? Var den, ja. Han var vel veldig ung i 2012, ja. Men han var vel på gang han da. Ja. Valverde jo alltid å regne med som en outsider. Selv om han gamle øker, han klarer det aldri. Tour de France, hva det med Valverde i Tour de France? Han får ikke til. Han driver og surrer, altså det, og det Movistar, hva var det kanskje Movistar allerede da? Det er dårlig du som han, er sportsdirektør. Han driver ikke alltid og surrer da, han har stått på podet, han tror han har blitt nummer 3 og nummer 4. Ja, han er så god, ja, han burde ha vunnet. Men det er ganske vanskelig å vinne Tour de France-kappet, kan du starte ja, med litt der? Ja, men han sliter litt mer med de aller lengste fjellene, så sliter han litt, og så har han som regel alltid en dårlig dag. Ja. Også, og Spania rundt er litt annerledes da. Det er ofte veldig ofte så er det veldig lette etapper og så er det en smell opp til mål liksom. Men for en rytter han er da, er det ikke sant at alle ønsker seg at hvis jeg kan være som en fyr så er det Valverde liksom. Det er jo klasserytter, altså ja, kanskje bortsett fra Tour de France podiet da. Ja, han er noe av det råeste som sykkelsporten har sett. Ja, han er sånn 41 nå, for de gir seg ikke han. Han kommer til å vinne, det er klassikeren i år igjen, han som har alltid, det er klippekort. Han ble verdensmester som 38-åring, det er jo ja, helt rådende. Altså, moden alder. Jeg er veldig glad i Valverde, men hadde han vunnet Tour de France i tillegg, så hadde han vært bare sånn snakkes, bare fullstendig, ha det bra. Ja, ja. Men sånn som du som er sportsdirektør, jeg tenker sånn, er det de fleste lag, tenker jeg, sportsdirektøren der, de er smartere enn meg. De er bedre, de burde ikke ha meg. Men akkurat Movistar, der tror jeg faktisk at der kunne jeg ha gjort en innsats. Ja, jeg vet ikke, men Movistar er jo, de er jo liksom en gammeldags, som ikke, de legger kanskje ikke ned så mye tid i planlegging som noen av de andre lagene gjør. De har på en måte hatt veldig gode rytter og litt sånn old fashion, og sånn de... Men det er ikke alltid så lett å gjøre det riktig med disse stjernene. De vil jo veldig mye alle sammen, så man må på en måte forberede seg godt og snakke om det på forhånd. Er spanjoler vanskeligere å ha med å gjøre? Er det det? For det er jo det at det er stort sett spanjoler som er kapteiner der. Er det det som er greia, liksom? Ja, ikke i mitt... altså, min erfaring med spanjoler er at de er rundere og lett enn de fleste andre, egentlig. Men han kranglefanten som dere hadde i Sky en periode. Han, ja, stemmer. Landa, ja. Mikkel Landa. Ja, han, du sier noe der. Ja, han var slitsom. Ja. Nei, han var jo litt annerledes, kanskje. Han litt sånn egen, vanskelig å komme inn på. Ja. Ja, nå må jeg arrestere litt, for du er så veldig imot dette Movistar-laget. Du må huske på at disse har holdt på siden 1980. Ja. De har vunnet Tour de France ved Oscar Pereiro. Ja, de har vunnet Tour de France ved Pedro Delgado i 1988. Miguel Indurain har tatt 5 sammenlagt titler, da laget het Banesto. Indurain var fremme der, det ja. Skal han ha. Så det er laget som i dag kjenner, så det er jo en sponsornavn som skifter. Ja, så det er ikke noen grunn til å hetse Movistar i hver eneste utgave. Nei. De har vunnet 7 sammenlagsseire i Tour de France. Men altså med det laget, de stiller jo stort sett alltid med det beste laget på papiret, i hvert fall kanskje nest beste laget da. Og det er mye sur. Men ok, andre outsider, bare for han nevnte, Ryder Hesjedal, han vant jo overraskende Giroen det året. Frank Schleck, tredjeplass fra Touren i 2011, blir jo da kaptein når Andy Schleck er ute. Samuel Sanchez, kanskje nevnes. Nå skal jeg være utradisjonell, for jeg skal faktisk nevne en jeg aldri nevner, Robert Gesink. Nei, jo. Gamle treige nederlender Gesink. Han vant på Mount Baldy i Tour of California, og vant også der sammenlagt. Ble fjerdemann i Schweiz rundt, og du vet jo hvem som vinner Schweiz rundt. Ja. Det er Rui Costa, ja, foran Frenk og Levi Leipheimer. Altid vinner han. Du. Og der er han jo mye bedre enn for eksempel Valverde. Ja. Og så har han jo et brukbart lag. Steven Kreuzweg, han er også ung da. Ja. Høke Mollom er der, Lucian Sanchez er der.
Jeg tenker at det her kan være året for Gesink. Det sier jeg aldri. Gesink, hvem tror du har verdens Gesink, hvem tror du har verdens treigeste spurt? Nei, ja, det der diskusjon på Twitter, jeg holder meg unna. Du kaller Cale Evans for seg, og du har fått problemer der allerede, så jeg holder meg unna. Jeg har fått mye ekspertise der ute. Ok, og så jeg bare rast på sprinterne på den tiden her. Cavendish har jo nevnt sykler på Sky, og det kanskje ustrategisk, men han er jo dritrask, så han trenger jo egentlig ingen. Greipel hadde jo utfordret liksom Cavendish begynte å liksom yppe seg skikkelig. Ja, han hadde jo for vanen å alltid ta med seg en tappeseier fra Tour de France. Det har han gjort i mange år. Kittel var jo på gang på den tiden her. Ja. Og så er det Peter Sagan sitt debutår i Tour de France. Ja. For en superstjerne han er. Men han får vel ikke til noe når det er debuten? Ja, vi får se. Okay. Løypador, Jarle, er det noe vi må merke oss? Hva er det jeg har skrevet her da? 3479 kilometer totalt, 9 flate etapper, 4 high mountain stages, 4 litt sånn halvkuperte. Begynner i Liège, ja. 96,1 kilometer med ITT da. Det er brukbart for Bradley å boltre seg på. Var det første etappen? Nei, men altså totalt 96,1 kilometer med tempo. Ja, det er klart at det var jo sånne Tour de France lager man ikke lenger. Stor fordel for han. Nei, de, men det varierer jo. I år så er det jo bare 36. Men det er jo fordi Sky ikke skal vinne hvis ASO får det som de vil. Ja, kanskje. Men det er, jeg tror tempospesialistene er nok best på den tempoen uansett. Men ja, det er ikke så mye tid sammen. Ja. Og så er det en nordmann, og her må jeg gi litt ros til VG, fordi jeg hadde en sak i starten av Tour de France der, at Edvald i all hemmelighet ble operert for et sittesår 2,5 måneder før Tour de France det året. Oi, oi, oi. Yes. Kjenner du noe til det, Gabba? Nei, det gjør jeg ikke. For når du må operere et sittesår, hvor trøblet er det da? Eller er det bare liksom få deg veien ferdig med det? Altså, vi har jo operert sittesår i løpet av en Grand Tour. Oi, hva skjedde der? Rett før start. En koseoperasjon, da. Fortell. Ja, det var Pete Kenna i Spania rundt. Ja. Det skjedde på bussen, bak i bussen med legen rett før start. Oi, vi trenger kanskje ikke flere detaljer. Nei, høres TMI, tenker jeg allerede der. Ja, men vi knekker i gang. Tour de France. Det står bare her, hva skjedde med Thor, og det er selvfølgelig sjekket i. Han slet med sykdom. Ja. Han var vel i BMC i 2012, og hadde vært på et legebesøk i USA, og fikk beskjed om at han hadde kyssesyken, så det her del 1 av kyssesykeproblematikken hans. Ja. Han feide ut av proffsporten midtveis i 2014, og får egentlig en dårlig avslutning på en fantastisk karriere. Så, hvorfor sykler ikke du toren der, Gabba? Vi burde jo spurt om det også. Jeg ble ikke tatt ut da. Sånn men jeg syklet i Italia rundt og Spania rundt det året da, så jeg fikk jo kjørt løp. Ja, det var klart du gjorde. Og så er det vel, var vel vårklassikeren som du nevnte i sted, som var der du skal liksom, der du skulle levere. Ja, men det året der så fikk jeg en sånn kneproblemer, så jeg fikk ikke kjørt noen av vårklassikerne. Så jeg startet egentlig i Giron etter det. Ja. Med vondt i kneet, og så de første etappene så var det, jeg kom nesten ikke inn i bussen liksom, med kneet, husker jeg. Og så, for da var jeg så lei av det kneet at da tenkte jeg, driter jeg i det liksom, nå bare kjører jeg. Så ble det gradvis bedre i løpet av Giron, og de siste 3-4 dagene så var det borte. Altså det er en strategi, det er bare gi faen, ignorer smerte. Jeg må bare ta litt før vi starter her, for jeg var jo selvfølgelig Tour de France, og det er jo sånn at lagene møter opp til presskonferanser. Det var et pressemøte som ble fremskyndet, og det var Europcar. For i forkant hadde L'Equipe, som også eier Tour de France, de lager jo litt drama. De hadde en sak om at det gikk rykter om at i 2011 Tour de France, hvor Føkler og Roland var veldig gode, så hadde de fått injisert vitaminer og kortikosteroider inn i kroppen, og våren 2011 så ble det innført sprøyteforbud i sykkelsporten av UCI, så Framtek dreide seg om medisinsk nødhjelp omtrent. Ja. Så da måtte disse fram på podiet og fortelle hva som hadde skjedd i laget i 2011, og de mente at det her var misunnelse fra andre franske lag, eller de har kommet fra et eller annet sted, folk som har lyst til å ramme oss og skade oss. Ja, Føkler og Roland var Paniagua, og dette var
Og det ble ikke så mye ut av det heller. Det var en undersøkelse ut på høsten fra det franske antidoping, sånn spørreundersøkelse i laget, men de kom ikke fram til noe spesielt, så anklagene bare forsvant. Men tonen var satt for Tour de France 2012. Det fortsatt ugler i hovedfeltet. I Måsan, ja. Europe Car er en av mine favorittlag. Altså. Tom Afflecler en av mine favorittrytter, Gabba. Hvis du ikke visste det. Altså, for en mann. Ja, lykke til med det da. Hæ? Lykke til med det. Han er jo helt nydelig. Ok, men vi må knekke i gang prologen. Det starter altså Liège, som vi nevnte, en 6,4 kilometer lang tempo. Chavanel setter jo en vanvittig god tid her, Gjerde. Ja, gjør en fantastisk kort temposak da. Han var jo kjøresterk og hadde en bra avslutning men det overraskende at han henger så godt på de store kanonene. Ja, for det stort sett de store kanonene som dominerer lista. Så kommer jo Wiggins da, og han var jo altså, for en tempostilling og for en temposyklist han var på i 2012. Så på YouTube her, fy flate. Altså det ser vakkert ut. Han setter en god tid, men så kommer jo han Cancellara, som setter alle på plass. Men så er det noe drama her, for det er jo ikke nødvendigvis Cancellara som er storfavoritt. Det er jo en tysker. Ja, men han punkterer. Han punkterer. Tony Martin. Jeg tror ikke han er helt på. Jeg tror ikke han er helt der han skal være. Nei. Og i den perioden her så kaller vi bare Cancellara for Mr. Prolog. Ja, han vant jo hvert år. Og hvis du var så dum å spille Tour de France Manager på den tida, så var det jo dødssynd å ikke ha Cancellara på laget sitt i åpningsuka, for han velta inn poeng og bodde jo den gule trøya. Nei, du måtte ha han på laget. Men jeg har en liten fun fact. Vet dere hva slags rekord Cancellara er innehaver av til dags dato i Tour de France sammenheng? Nei. Gabba? Det må være at han har vinn i flest tempoer, kanskje? Nei, han er den rytteren som har sittet flest dager i den gule ledertrøya under Tour de France. Uten å vinne, ja. Uten å ha vunnet rittet sammenlagt. Hele 29 dager. Thor Hushovd ligger på delt 61. Plass med sine 10 dager i gult. Eddy Merckx topper 96 dager, men han har vunnet en del ganger da. Eddy Merckx leder vel alle statistikker som finnes i sykling. Altså, det er vel ingen... Omtrent. Ja, Edvald gjorde det veldig bra. Kom på femteplass. Ok, vi hopper videre til etappe 1. Den går, starter i Liège, går til Serange. Da er man i Ardenneland. Så her er det litt sånn bakker og sånn. En ganske tøff knekke mot slutten. Og det gjør at det er sånn, dette blir sånn klassikerrytterne som er favoritter. Det går brudd med Mikael Mørkøv som er med. Han er over de første kategorierte stigningene. Radio Shack holder bruddet på trygg avstand. De beskytter jo trøya til Cancellara. Og så BMC begynner å melde seg på. Man må jo anta at de tenkte at Gilbert skal bare ta dette. Det er litt rart at Cancellara var Radio Shack. Det er egentlig bare fortrengt. Ja, du har det. Ja, det synes jeg klinger dårlig. Ja, det var... Og så er det et samlet hovedfelt som går inn i siste stigning. Halvveis opp så angriper Cancellara. Han også var jo god klassikerytter på den tida. Det er litt sånn rock'n'roll. Halvannen kilometer til mål. Cancellara angriper. Får selskap av Sagan og Edvald på bakhjulet. Ja, for det er jo en sånn drøm. Edvald som prøver seg. Og dette er jo nesten en kopi. Er det VM som er senere det året hvor det er litt sånn de samme gutta med Valverde kanskje som holder på? Eller var det for... Ja, Falkenburg. Gilbert da. Riktig. Ja, Gilbert, riktig. Og som det står for mellom de tre, kanskje lar angripe først, men det er Sagan som er for sterk, og han tar seieren allerede på etappe 2 av sin debuttur. Så viser han at den grønne trøya, den har han tenkt til å ha de neste 10 årene. Litt sånn uheldig uttalelse fra Edvard etterpå, hvor han blir spurt om dette nedlaget mot Sagan, og så svarer han, jeg liker det i hvert fall ikke. I hvert fall ikke når han er en 22-åring og yngre enn meg. Ja, det er raust. Nei, men det er litt bom når det gjelder Sagan, altså han kunne jo vært 14 og tatt den spurten på en måte. Ja, hva husker du av Edvald på den tiden her, Gabba? Han er jævlig bra den sesongen her. Ja, han har jo vært sinnssykt bra hele tiden, men... Han hadde jo litt sånn knegreier og litt akillesgreier og sånn nå og da som stagnerte han litt randet, egentlig. Men han var helt vanvittig de årene der. Ja, for du var jo på en måte liksom, litt sånn gamlefar på norske laget, i hvert fall sammenlignet med Edvald da. Og han var vel liksom, når Edvald begynte å komme inn i sykkelsporten, hva tenkte man om han? Han var hypet altså så... Tidig grader, husker jeg. Ja, han var helt vanvittig rå, liksom. Vi kjørte jo løp i Tyskland og rundt omkring, og
han hade sånt och har för så vidt ett vanvittigt tryck liksom. Det är sån jag hade aldrig för ligga på jul med någon som du liksom du sliter med att hålla julet liksom. Du kan inte skönna sån där möjligt. Mm. Så och det är inte det att jag tror kan ha blivit något dåligare liksom, men nu är det så många när vi hade en klatterkongen upp från upp till Kleivstua så hör ju på wattdatan till de unga gutta där att de kör ju nog helt sinnsjukt allsammen liksom. Ja. Det är inte det att Edvald kör som nog mindre än den gjorde förr tror jag. Det är bara att det generella nivån har blivit högre I Norge liksom. Ja, och yngre den yngre garde som generellt I världen verkar som det är liksom väldigt många yngre som kommer upp och är väldigt goda tidigt nu. Ja. Och tänker du på Remco Evenepoel för exempel ja, som I sin första proffsäsong vinner klassika San Sebastian är ju helt uhört. Ja, det är helt vilt och så du har ju ja Egan och Theo och Sivakov och det är massa unga ryttare som är vanvittigt goda tidigt. Ja, för då nämner du disse unga I Ineos Gegenhardt och Sivakov som är som de unga talenterna där. Är det de som kommer till och tror du att präge de stora Grand Tourerna om 3-4 år? Och Egan då, vad han har 23. Ja, inte minst Egan Bernal självklart. Ja, jag tror att de tre de är framtida hos oss så de jag tror det kommer att ske för man tror. Okej. Okay. Ja, vem är som är kapten I Giron I år? Det är Carapaz. Ja, Carapaz självklart. Det har så ha en liten vandrer från Movistar laget ja. För att få den på sakna. Ja, det har jag så mycket bra. Okej, okay, vi ska tillbaka till Tour de France 2012. Vi går till etappe 2. Det var då sista dag I Belgien, målgång I Tournai. Mørkøv banker løs I brudd igjen. Jeremy Roy I bruddet angriper sine brudkamrater 30 km mål. Det blir spurt da. Fast forward, det blir spurt. Ja, så blir det spurt. Og der det Mark Cavendish som vinner foran Greipel. Og Mark Cavendish, hvem det han har med seg? Edvald og Bernd Eisel? Jeg skal si noe her, for her imponerer han. Han jo vant til å ha et ganske rått opptrekk rundt seg. Og her innenfor siste kilometeren sier han Edvald, bare gjør din greie, jeg klarer meg selv. Han skjønner at dette ligger for Greipel. Han setter seg på Lotto Bellisol-toget. Og hopper forbi Greipel på slutten. Ja. Edvald og Bernie Eisel sitter bak der og kontrollerer på en måte, engasjerer seg I spurten I gang, triller inn og blir nummer 19 og 20. Ja. Cavendish kjører alt på egen hånd. Men altså, stress. Cavendish, vi har snakket om dette mange ganger, Gabba, på med andre her. Altså, hvem den raskeste du kan huske på sykkel? Det må være Doffen, da. Doffen helt sinnssykt rask men, ja. Men Cavendish ja, han har vinn I så mye løp og, men ja, selv om han ikke hadde et opptrekkstog da, så det jo litt sånn altså det to forskjellige måter på en måte å hjelpe en spurter og det skjermen for vinn inn til den siste kilometeren kanskje og så sørge for at han finner et hjul da Mm. Og hvis du gjør den jobben veldig godt sånn som helt sikkert Edvald og Bernie gjorde ja. Og du har en type som Cavendish som kan kjøre en spurt selv eller kan ha et opptrekk så er det vel så store muligheter da liksom og så er det det fulle opptrekket helt til målstreken liksom da Ja. Ja, fordi som Sagan har jo egentlig aldri, så vidt jeg kan huske, hatt et sånn opptrekkstog, men han virker som han liker seg best når han bare får hjelp til å komme seg på riktig hjul, og så bare tar han det derfra. Han har fått mye hjelp også. Han har fått jo, mye han får hjelp fra Liquigas-laget. Ja, men ikke sånn opptrekk, sånn der Columbia-opptrekk som Cavendish hadde, eller det der Shimano-toget til Kittel, liksom. Det ikke plass til så mange av den skalaen, da. Det litt sånn... Det litt sånn sju sånne superopptrekk. Nej, och så är det lite sån det är många av de bästa spurterna som företräcker att vara alene den sista kilometern liksom att de kommer dit så billigt som möjligt och så kan de välja spåret sitt själv. Det är vanskligt att stole på en annan rytter att han ska välja det spåret som är riktigt in mot spurten att du hamnar I den akkurat den positionen du vill själv. Och det är väl få som är så gode som Sagan till att gå in I små luckor och finna plats. Varför är det bara att man är gärna I huvudet liksom? Han bara tar chanser ingen andra tör.
Ja, nej, det och så handlar om att vara du måste vara rask för att komma in I de lukene och ha lite breda albur och riktig hode då. Så ja. Det är liksom typiskt att man börjar välta mycket hvis man inte är I toppform liksom för att du räcker inte den sista 10 cm in I små luker som du ellers skulle gjort hvis du hade haft en lille punch I benet. Han tar för sig på upplöpet sagan och så han är inte någon snill gutt. Nej, inte det nej. Nej. Du borde varit mer var I cykelsporten. Du menar det? Ja, han har blivit han blev fällt ett par gånger han inte det var det år han blev kastad ut. Okej, okay, etappe 3, då är vi I Frankrike. Og det noen som mellomhar etappe men sånn ordentlig knekker rett før mål 1 kilometer, så det da nesten 8% stigning det jo ganske hissig det nervøse feltet, så det en del punkteringer og sånn men bruddet som har gått blir tatt igjen Nervøse punkteringer? Nervøse punkteringer, den verste form for punktering Så 5 kilometer fra mål så går Chavanel han går for et stønt, kanskje han prøver seg på trøya jeg vet ikke Han får på mest 15 sekunder til hovedfeltet, men det blir tatt igjen cirka 500 for mål av BMC som kjører I hovedfeltet. For nå det revansj, nå må Gilbert, nå skal han ta dette. Jeg må bare si noe her, det går en velt helt på slutten her. Freire blir sendt inn I sperregjæret av en Vacansoleil-rytter. Menshov, Wiggins, Froome blant rytterne som blir hindret, men det skjer jo så tett på mål, så det får ikke noen konsekvenser for GC. Og det går greit med det heldigvis ja. Og så må jeg bare innrømme at det vanvittig klasseforskjell mellom Sagan og Boasen Hagen I den avslutningen ja, fordi... altså, han leker første etappen så var han hulken over mål og her det en sånn Forrest Gump imitasjon hvor ja, han bare riktig. Løper over målstreken altså han bare shower og koser man showa, seg og... han har begynt å showe mindre på den tiden der så var det fullstendig det var jo party liksom Sagan vant, han har blitt litt mer sånn forsiktig med det på sine gamle dager Ja, kanskje blitt litt mer moden, har blitt pappa og Jeg elsker og... den sagan fra den tiden her og han forgrep seg basically på alt som var av disse podiedamene ja, eller kanskje, det var kanskje I overkant da men han var, det var show, det var show rundt han Edvald på andre plass, det imponerende men sagan som selv vinner ja. Etappe 4 flat etappe det blir spurt igjen det går en velt her 3 kilometer for mål og det hindrer Kev så Kev jo ikke med I den spurten her og da jo han tyskeren som viser seg, André Greipel ja, da tar han den ene etappeseieren han skal ha vet du riktig ja, man bare, han vel frem på igjen litt senere I toren men han vinner I hvert fall denne etappe 5, så det flatt etappe igjen Kittel bryter for han har jo ikke vist seg noe I disse spurtene Jarle. Du, nå må jeg spole deg tilbake nå gikk det litt fort okay. Det bare en ting som veldig viktig på starten av etappe 4 I Abbeville der jeg sammen med mine journalistkolleger og driver reker rundt langs elva der jeg tror den heter La Somme ikke noe fisking? Diger elv, nei The Telegraph har skrevet at 4 ryttere Dave Zabriskie, George Hincapie Christian van der Velde, Levi Leipheimer og Garmin-sjef Jonathan Waters har innrømmet eget dopingbruk under sine aktive karrierer. Ja, var det her, ja? Og I tillegg inngått en avtale med USAs antidopingbyrå for å avsløre dopingen til Lance Armstrong. Det skjedde på etappe, den samme dagen hvor etappe 4 gikk. Ja. Altså, der bryter nyheten ut, og da flokker vi oss rundt bussene til Garmin spesielt. Da. De har 2 rytter og Waters, ja. BMC, som har Hincapie. Og han siste mann da glemte jeg hvem det var Leva Leipheimer som da sykler for Quickstep ja. Og de sier jo ikke så mye de gutta her jeg tror det Waters kom med en liten sånn eller han henviser til noe han har sagt tidligere jeg tror Hincapie forteller litt og vi skjønner det jo ikke der og da men dette jo klappjakten på Lance ja, og senere denne høsten så begynner jeg og Anders I VG-nett hvertfall å jakte på Steffen Kjærgaard Var du med? Var du involvert I det? Jeg satt og jobbet med Moton-saken en uke og var I dialog med Steffen og så ja. Kommer det når jeg egentlig skulle snakke med en kommer det en sånn ilmelding på NTB hvor det står Steffen Kjærgaard kaller inn til presskonferanse skal snakke om dopingmisbruk I danske Chicky World var ikke ja. Det, for det var mot håndsaken da så det starter her, vi skjønte det ikke da
snøballen begynner å rulle mer og mer, og det jo ikke vi som står for det på en måte, men da skjønner jo også folk at hvis jeg skal snakke om det som skjedde i US Postal eller tidligere karrieren, kanskje bør jeg gjøre det nå. Steffen skjønner også det til slutt. Ja. Og så kommer du over til januar, hvor Lance selveste setter seg i godstolen hos Oprah Winfrey og legger kortene på bordet. Ja, hva husker du, Gabba, fra altså denne, i 2012 i Tour de France, når det, nyheten først bryter? Ikke sikkert han koblet det der og da. Nei, altså, jeg husker at det skjedde. For min del så var jeg bare glad for at det skjedde noe. Ja. At det ble en opprulling, og at de som dopa seg ble tatt. Det var egentlig det jeg tenkte. Ja, for hvor mye, det var jo, mistanken har jo alltid vært der, men har det vært sånn i sykkelfeltet at det har det sånn, du har visst, altså selvfølgelig var jo så Postel dopa til gjeldene, altså bare det, åpenbart, eller var det sånn at det, liksom, var det, hadde man lært seg at det bare sånn, sånn var det på den tiden, det masse mistanke, vi vet ikke, de har aldri testet positivt, liksom vi må gå videre med livene våre. Nei, altså, jeg visste ikke, men jeg visste jo at det var mye doping. Mm. Men jeg visste ikke hvem som dopa seg eller noe sånt. Jeg ble jo proff såpass sent. Ja. Og jeg tror nok den verste perioden var nok over når jeg ble proff. Det er jo kanskje en grunn til at jeg ikke ble proff før. Ja, ikke sant? Mm. Men sånn som, det var, som du nevner her, det er jo en del nordmenn som også har gått liksom... altså, Steffen Kjærgaard har jo dessverre, måte, han har jo blitt helt borte og mistet sin posisjon helt fullstendig i sykkelsporten. Han kommer sannsynligvis kanskje ikke, i hvert fall ikke med det første, tilbake igjen. Neida, men han satt jo som sportsjef i sykkelforbundet i det han innrømmet dopingbruk. Ja, så du spilte, altså hadde han holdt seg unna, så hadde det vært greiere. Men ja. Han er jo fortsatt bruker på en måte sin status og erfaring til å ta den jobben. Han er jo fortsatt aktiv med unge jobben, rytter i Norge, så det blir jo problematisk. Ja, jeg skjønner. Også Thor Husov da, som også fikk, han var jo kompis med Lance og hadde vel gått ut og sagt offentlig at han trodde Lance var ren, mente Lance var ren, nå må vi liksom slutte å plage inn. Og så kommer det vel frem at han visste egentlig, han bare valgte å ikke, valgte, tok et, liksom et valg da, om å, og, så, som jeg forstår, altså jeg skjønner Thor Husov kjempegodt. Hvordan tenkte man på det i Norge liksom, spesielt med Steffen Kjærgaard da, Gabba? Nei, altså det kom jo som et lite sjokk for meg med Steffen egentlig. Altså, jeg forstår det også på en måte, fordi at du kom inn i et miljø hvor ting var helt vanlig. Og ikke bare det laget, men alle andre lag egentlig. Så da er det jo tøft å stå i en avgjørelse liksom, men... Ja, nei, det var sjokkerende, og så er jeg glad for at det er bra med Steffen nå. Ja, ja det er jo viktig, litt sånn, man må jo passe på at ikke man livstidsdømmer noen, og jeg skjønner jo, det har jeg jo sagt det mange ganger, vi er jo litt, sykkelsporten var sånn på den tiden, da skulle du henge med, og så er det selvfølgelig kjempeureferdig, som du sier selv, du ble kanskje ikke proff, du hadde kanskje blitt proff før da, så Mats Kaggestad da, som også kjempetalentfull, som måtte aldri, han var på feil tid da, ikke sant? Og så hadde talent, men fikk liksom ikke de mulighetene han kanskje kunne ha fått. Og Thor Husad, mener jeg, blitt fratatt medalje på medalje. Han ble ikke oerlig, er det Sydney eller Aten, eller når det er, hvor han er på sjetteplass eller på en tempo, hvor de rekka foran han er liksom de verste syndebokene i syklingens historie. Mm. Så... Men han valgte jo også å kjøre for US Postal, da. Så der tar du også et valg. Ja, ja, men du må jo sykle for det laget som vi har. Du kunne jo kjørt for i Crédit Le Meuc og bare være en drittrytter som ikke gjorde noe som helst. Han ville jo ikke det. Nei, det er jo, altså, her er jo en drøm fra du er barn, liksom, å bli proffsyklist for det største laget i verden. Så det er vanskelig. Og så er det jo, altså, alle kan gjøre feil, tenker jeg. Selv om det, jeg vil ikke gjort det samme. Nei. Ok, men det er et vanskelig tema. La oss nå hoppe tilbake i Tour de France 2012. Det er etappe 5. Går fra Rouen til Saint-Quentin. Det er en paddeflat etappe, og så var det som jeg begynte på i sted. Kittel bryter etappen, for han har jo ikke vært kjempet i front. Han var jo dritgod, men han har hatt noe magetrøbbel, Jarle. Ja, en magevirus som han pådro seg etter etappe 2. Så han har ikke vært med i noen av spurtene. He's gone.
Cirka 3 kilometer fra mål så går det en velt. Tyler Farrer og Sagan ryker I den. Du, nå må jeg bare stoppe deg. Oh, ja. Denne velten ble I franske aviser, hvis vi snakker om samme velt da, omtalt som massakren I Metz. Okay. Store deler av hovedfeltet involvert på en eller annen måte. Altså alle går ikke I bakken, men en del gjør det. Edvard blir kastet ut på et jorde. Tom Danielson, Wout Poels, Mikel Astalosa, David Vigano står av der og da. Garmin, Mr. Ryder Hesjedal, står av dagen etter. Det også Robert Hunter, Imanol Erviti, Martin Vainans, Jose Ivan Gutierrez, Oscar Freire, Hubert Dupont, Ahmed Storuka. 12 ryttere ute etter en diger massevelt på en Tour de France-etappe. Det skjer ikke hver dag, Abba. Nei, det uffa meg. Jeg glad jeg slipper unna de veltene. Altså. 70 av... du sanner ikke... All ting du sanner av sykkelsporten, veltene ikke så... Nei, jeg gjør ikke det, altså. Ja. 70 av 194 ryttere sitter med inn til det som blir spurten. Ja. Alle de andre bare spredt over alle her. Og da men der sitter jo både Cav og Greipel og gjengen, og her Greipel rett og slett bare råest. Han vinner. Og Cavendish litt ned på lista så Greipel også var frem på der og så det jo ingen endringer kanskje Lara sitter fortsatt I en gule trøya jeg vil påpeke noen endringer Richie Porte faller 59 plasser I sammendraget ikke noe sånn krise men det jo en betydelig mann og Bauke Mollema og Heisink blant GC eller de på samme lag men de taper også mhm Og så, på grunn av en digevelt Og så det etappe 6 fra Epernay til Metz Og da, nei Er ikke det? Det var det vi var på Nei, på etappe 5 Så jeg tror vi snakket litt av det jeg tenkte på her Vi var litt forbi hverandre men her nei, også Kan vi klippe? Kan vi kryssklippe? Vi driver ikke med klipping denne podden her Alle feil skal bare kringkastes til alle Nei, men vi kan hoppe da til slutten her Det blir også en spurt på slutten Når det 9 flate etapper Sier jeg selv at det blir mange ja, spurter man syr, man syr. Ja, men her det Petter Sagan som vinner Foran Greipel og så det den velten du nevner Der denne etappen den går da Ok Ok, vi hopper over til etappe 7 For det her begynner å bli litt action Nå skal sammenlagfavorittene for alle begynne å føle litt på hverandre Og denne etappen her husker jeg faktisk kjempegodt Og da skal vi til Vogesene Det der det skjer Helt riktig I Pyreneene Hva Vogesene? Ja, som man, jeg ikke så lommekjent geografisk som deg Jeg absolutt ikke I Pyreneene det ikke det? Nei Den etappe 7 den slutter opp La Planche de Belfi I Vogesene I Vogesene Ja Ganske midt I Frankrike egentlig Litt ut på siden ja, Men ikke på Pyrenees Det ikke Pyrenees, Gabba Du mener du har vært I Frankrike Det nærmere Moulouse, nærmere Basel Ja, ok, altså jeg på bærtur og, ja, men jeg bor meg jo på forrige etappe Så dette greit Ja, det greit, det bra Men denne etappen her, den tror jeg dere husker Den slutter jo da opp den beinhare La Planche de Belfi Som da 8,5% I snitt Og 14% siste meterne Og her blir det litt trøkk I alle Ja, altså her viser jo egentlig Sky fram sin gameplan Det at de setter et brutalt tempo I front av feltet Og hvis det noen som så dumme at de prøver å angripe Så vil de bare gjøre det Men de kommer til å komme I retur 5 kilometer senere ja. For der sitter jo de med Edvald I starten Som gjør en kjempejobb ja, Og når du kommer litt godt opp på siste fjellet da, Som vi skal til etter hvert Så sitter jo Rogers og tråkker foran Hvem er det som sitter der? Richie Porte sitter der Og så har du Chris Froome der Og så har du Wiggins som sitter og koser seg Bakerst på hjulet Og det her jo Altså det jo kombinasjonen med at det veldig mye tempokilometer Og så det også overlegenheten Til Sky I disse bakkene Og så kan du jo spørre konkurrentene da Hvor skal de egentlig ta tid på Sky? Hvor skal de slå Sky? Hvordan skal de klare å stå imot det her? Og det jo Altså 2,4 kilometer fra toppen så sitter Porte, Froome, Wiggins, Evans, Nibali, Menshov og Rein Taramé sitter igjen I feltet. Hvor Frank Schleck, Samuel Sanchez, Thibaut Pinot, Valverde, Van den Broek, Van Endert, Mollema,
Heisink, Kløden, Leipheimer, Basso, Van Gaideren, alle blåst av. Ja. Og så det Froome som setter tempo, Evans, og det vel Evans og Froome og Wiggins bare som sitter igjen helt til slutt. Og da tenker man at det her må jo Evans ta, han var jo, hadde jo ganske bra spurt på den tiden. Men så angriper Froome og kjører fra alt og alle, og viser kanskje allerede der første liksom konturen at den beste klatreren i Sky er jo ikke Wiggins, det er jo Froome. Froome vinner, og så er det vel dette første og siste gang Wiggins og Froome klemmer hverandre, tror jeg, for da får han en god klem av Wiggins, som gratulerer og sier liksom bra chapeau, bra levert. Wiggins hopper vel da inn i gul trøye på den tappa. Jeg synes det gøy der, fordi Froome jo kjempefornøyd og liksom to armer over hver og jubler helt ekstatisk, og så kommer jo Wiggins over liksom en hånd opp for han også. Det ser litt sånn for the cameras. Hva tenker du, Gabba? Altså, det er jo selvfølgelig fint med en etappeseier. Er Froome nødt til å prøve å ta han, eller har han fått lov til å ta han, eller hva er det som egentlig skjer, det noe spennende der, eller er det bare grei skuring? Nei, altså, Froome er jo vinnerskalle. Han skal jo vinne. Så han er jo spesiell. Og så, det var nok ikke lett for han å jobbe for Wiggins. Det var det ikke. Ja, for han følte han var bedre på den tiden, eller? Ja, han gjorde nok det. Men så var de vel, eller vi kanskje mer sikre på Wiggins med tempoferdighetene hans og sånn. Og så kan det jo være at de som var i laget da ble litt overrasket også, hvor god Froome var. Kanskje ikke regnet med at han skulle være så god i det klatre som det han var. Det var en utfordring det. For Froome hadde jo all verdens grunn til å være litt forbannet etter at det mener jeg virkelig, Sky surret jo bort en soleklar seier for han i Vuelta. Nå har han jo fått den seieren i posten etterkant, altså var det gikk jo greit. Men der, det hadde jo han vunnet, hadde de syklet for Froome i det sekundet de skjønte at Wiggins er jo ikke god nok. Og så gjorde man ikke det, for man hadde virket for meg litt som at Brailsford, dette har vært min hypotese som man har sett det, at Brailsford har i en måte et eller annet relasjon, et eller annet bond til Wiggins, altså bestemt seg at det er Wiggins som skal bli den første. Det er han som skal først. Og så nekta han å gi seg på det. Og så ble jo Wiggins først da, du må jo være drita god for å vinne Tour de France, så han leverte jo. Men spørsmålet er om hvis Froome hadde syklet på et annet lag, eller Froome hadde fått sykle for sine egne sjanser, jeg ikke sikkert at det Wiggins var den første britten som vant Touren da? Nei, det ikke sikkert, men jeg tror nok i bunn og grunn så lærte nok Froome veldig mye av Wiggins det året. Ja. Hvordan han kan vinne en Grand Tour. For at Froome var veldig impulsiv før det året. Det var derfor han ikke var så god jevnt over, liksom. Så han har skjønt det etterkant at man må ta litt og litt tid. Det kan ikke ta alt på en dag. Bortsett fra Giroen når han vant den, da. Ja. Kan jeg også si at Wiggins var soleklart mest populær av de to hjemme i Storbritannia? Ja, ikke sant? Jeg tror Froome har jo knapt fått en utmerkelse for det han har gjort, mens Wiggins fikk jo priser kastet etter seg her og der. Ikke at det det viktigste, men nei, det fortsatt, altså, ekstremt populær utøver Bradley Wiggins. Jeg kan også skjønne, og jeg er enig med det du sier, Gabba, tempokortet der er jo sikkert som banken. Og så er det litt med det OL-resultatene Wiggins har med seg. Det sykkel som sånn baneidrett er vel litt større i England enn det i andre steder. Men jeg kan jo ta dere med litt inn i, det er vel ikke bak kulissene, men pressekonferansen etter at Wiggins da har tatt gul trøye, bare for å vise litt hvordan det er å være utøver i Tour de France da. Altså du tar jo gul trøye, du er jo happy liksom, tenker du at nå pressen fornøyd. Det første som skjer omtrent er at oppvisningen til Sky blir sammenlignet med US Postal i velmaktsdagene. Så refereres til at mange på Twitter i gåsetegn mener at det er umulig å vinne Tour de France uten å dope seg. Og så til slutt så blir han spurt om ikke bæreren av den gule ledertrøya må forvente seg slike spørsmål i håp om å gjenreise tilliten ut hos folket. Så han blir veldig grillet, og han blir også provosert, og så sier han jo at
At han ikke føler at han trenger å sitte her og rettferdiggjøre alle ting han har gjort foran en hel verden. Jeg ikke noe drittrytter som kommer fra ingensteds hen. Jeg har blitt olympisk mester 3 år på bane. Folk nødt til å sette seg inn I hva slags motor man trenger for å vinne et olympisk gull I forfølgelsesritt på bane. Jeg har vunnet VM 6 ganger, blitt nummer 4 I Tour de France og nummer 3 I Vueltaen. Jeg har en flott stamtavle bak meg. Jeg har vært verdensmester siden jeg 18 år gammel og har klatret oppover I rekkene hele veien. Ja. Så det som venter hvis du kjører den I gult. Du må sitte og forsvare deg mot all mulig dritt. Ja, deilig å slippe. Jeg skjønner veldig godt at han går lei. For faen så jævlig vi kan være. Ja, det et godt poeng. Du Hanso, hva den korteste seiersmarginen fra Tour de France gjennom tidene? Det et godt spørsmål. Det ikke 8 sekunder da? 8 sekunder, Det ja. 1989. Le Monde versus Fignon. Vi har snakket om det, det derfor jeg kan det. Men var det noe feil med klokka til Fignon, eller hvordan kunne han bare ryke på 8 sekunder, tenker jeg da? Jeg tror han brukte noe sånt der dumt fransk klokkmerke. Rykte sier det. Han burde... Leclerc. Ja, han... Pass. Han burde ha brukt det japanske Seiko. Ja, det det jeg mener, ja. Sånn samurai watches. De har en modell faktisk som heter det. Ja. Det ikke tull. I know. Du har det, ja. Det viser seg, du. Ikke dårlig på det. Nei, men sammen med Seiko, som heter, så har vi en kul konkurranse gående. Vi vil jo gjerne at folk rater podcasten vår i podcast-appen, eller der man hører podcast. Og der det mulig å rate. For det hjelper oss veldig med å få ord ut, så flere kan høre om det lille nærme prosjektet vårt. Og jo flere som hører på oss, jo flere World Tour-proffer, Boasson Hagen, Kristoff og gutta, kan vi reise ut til å snakke med. Ja, vi håper i hvert fall at det en sammenheng der, en korrelasjon som man sier på matematikken. Men gjør det, og så husk å sende en melding på Facebook eller Instagram når du har gjort det, med noen adress og e-post så vi kan få tak I dere. Vi trekker da en vinner I slutten av når serien vår over. Så vinner en heldig vinner en Seiko Prospex Alpinist Limited Edition til en verdi av nesten 9000 kroner. Den rålekker. Altså det er blanding av pen og pyntlig, men også sporty. Det på en måte ideale klokka. Det den ene klokka du trenger. Og sexy. Det ikke minst sexy, alle. Det vet du jo. Så, nei, men vi hopper tilbake til podden, gjør vi ikke det. Etappe 8. Da man I Jurafjellene I Schweiz. Det ganske tøffe etappe, selv om det ikke det aller tøffeste stigningene her. Samuel Sanchez, han må bryte her, for han klarer å snuble seg inn I lagkammerat som får brudd I hånda. Det ganske glemt det. Og så går det et brudd, og her det en mann som det første og siste gang jeg husker jeg har lest navnet hans, altså han Fredrik Kessiakoff, han svensken, han var jo ordentlig fremme på, husker du han, Gabba? Ja, han vant Nordfjell Grand Prix han, I 2005. Ja, det hans claim to fame, før han dukker opp der I toren I 2012. Men han går I brudd og skal ha den klatretrøya. Og så Thibaut Binot han jager på og så klarer opp siste stigning opp La Croix så tar Binot igjen Kessiakoff og så husker vi etter disse bildene jeg vet ikke om jeg så det på YouTube her men da han der, hva heter han der laglederen I efter sjø på den tiden du husker han, dette var jo din mann, din sjef Marc Madiot ja, han var frisk Ja, han frisk. Han, når han hadde taktikkmøte, så var det sånn rolig, fin start, og så på slutten så sto han bare og skreik. Fransk general. Ja, for han kjører bilen opp, altså rett for målstreken, så kjører han bilen opp ved snappen nå, og strekker armene ut I været, og skriker og hyler, og kameraen jo mye mer rettet mot han enn det på Pinot, som krysser målstreken. Det kan bli for mye av det gode, kanskje? Ja, det er håpløst. Altså, men han er jo liksom det sånn han da. Så de rytterne kjenner han jo. Og, altså, han jo sinnssykt sykkel. Han lever jo for sykkelsporten på en måte. Så det jo egentlig bare godt. Kommer fra et godt sted. Ja, men Gabba, kan ikke du gjøre det her nå når du skal ned til Tour de France? Når gutta gjør det bra, så bare du kjører ned en av gutta, så slipper du der kapteinsdiskusjonen, og så bare henger du ut av vinduet og bare, jeg har vinn I! Ja. Ja, vi får se. Ja. Ja. Og så er det litt trøkk I hovedfeltet også. Evans som tar den. Han prøvde å ta noen sekunder, ser det som, men det blir vel samlet nesten
inn til mål. Noen splitter, men favorittene med. Mm. Etappe 9, det da første tempo dette året. Så her skal Sky vise at de rå også på tempo. Og her også kjører jo Froome en veldig god tempo. Altså sånn vanvittig bra tempo er jo nesten, altså han er jo blir nummer to, det jo Wiggins som vinner, men det han jo kjempefavoritt. Kanskje Larra på tredje, men Froome slår altså kanskje Larra. Det var det overraskende liksom at Froome var så god på tempo også. Litt usikker på egentlig. Det husker jeg ikke noe særlig av. Så men ja, han har jo vært god på tempo og har jo vært det siden liksom, så og det har liksom kommet litt an på hvordan Tour de France ser ut egentlig, hvordan man har forberedt seg, om tempo er veldig viktig eller ikke. Ja. Det er vel det som er trikset hvis du skal vinne Tour de France, at du klarer å være skrapet tynn, men ja, samtidig liksom ha nok trøkk i beina da. Ja, for det er jo det Lance snakket om, og de hadde vel sånne der forholdstall som de måtte være på, altså ja, vekt versus force, og det er vel det som er hele, men det gjelder vel alle, det er ikke bare samlagfavoritten, gjelder ikke det liksom stort sett, kanskje ikke akkurat kraftspurterne, men liksom de fleste som drar til toren vil jo ha mest mulig kraft på færrest mulig kilo, er ikke det litt sånn? Jo, det er jo, altså de har et vektmål, et fettprosentmål som de skal være på starten. Så det er jo vanvittig liksom, det er jo, du føler deg feit som en julegris når du kommer inn i Tour de France. Relativt. Altså de overarmene dine, Gabba, de ler jo folka, for Froome sine er jo, han har jo tynnere overarmer enn underarmer, det er ganske fascinerende. Ja, det er det. Men for dette her... Du er jo muskuløs. Ja, man først er inne på det, Gabba, for dette her er jo, det har vært veldig mye i diskusjon i media, spesielt for minst med det skilandslaget og med hun, Flugstad Østberg, som ble nektet start og sånn. Og dette med denne vektdiskusjonen. Og så merker jeg at jeg tar meg og tenker, og det er litt politisk ukorrekt, da, men det er sånn, selvfølgelig er det opptatt av vekt. Det har masse å si. Hvis du kan opprettholde samme kraft og veie mindre, men da vil du slå de andre. Det gjelder i stort sett alle utholdenhetsidrett. Det er jo ikke sånn at maratonløpere ikke er opptatt av vekta si. Det er jo det eneste de bryr seg om. Og selvfølgelig å ha høyt OT-opptak og være i god form. Ja, da, helt klart. Det som er trikset er jo, undervisning. At man lærer hvordan man skal gjøre det, og at man snakker om det, at det er en naturlig ting av det å være idrettsutøver og snakke om det og ha et helt åpent forhold til det, tror jeg er veldig viktig. At man ikke skal føle at det du må gå på vekta hver morgen og hver kveld liksom, men at det på en måte er en naturlig ting, og at man gjør det riktig og er åpen om det og spiser de riktige tingene, og kunnskap om å tyne kroppen til sitt beste liksom. Det er, med en gang man ikke snakker om det, og at man bare skal bli veldig tynn og står over målet og ikke gjør det på riktig måte. Altså her snakker om kanskje Egan Bernal nå er halv kilo over turvekt, liksom. Han bruker jo da 3 uker på å gå ned den siste halvkiloen, så det er ikke... Det er det som er, hele klua her, at man snakker om det, er åpen om det, at det er et naturlig forhold til det å være idrettsutøver i de idrettene det er viktig. Da. Hvordan gjør man det med unge rytter? For jeg vil jo tro at, som du sier, at man blir profesjonalisert tidligere og tidligere, og det ser vi også i Norge. Og det er jo det, på en måte, det er jo synd å si, men det er jo det samme, det er jo de samme parametrene, bare at det er kropper i utvikling. Altså det kan være at unge utøvere, bare gjetter jeg, at de hadde hatt godt av å kanskje ikke være best når de er 16 år, 17 år, 18 år, men jobbe opp motor, jobbe på riktig måte, og være litt tyngre og spise friere, og så heller når de blir eldre, gjøre om og kutte de siste kiloene. Ja, jeg tror når du er ung, så er det mer viktig å lære å spise riktig mat, at man ikke spiser pølse før du skal sykle tempo, liksom, men riktig kosthold, eller altså riktig fuel for kroppen, lære det, på en måte. Og så... Hva spiser man for en tempo forresten? Nei, du spiser jo 3-4 timer før tempoen. Spiser ris eller pasta og omelett eller en liten kylling eller et eller annet sånt. Da. Men ren mat og sånn er jo viktig. Da. Jeg tror det er viktigere det i ung alder at man liksom
selv om det ikke bevisst kanskje, men at de får servert den riktige, rene maten på en måte, nok, det nok bra for de som ikke driver idrett også. Ja, absolutt. Men vi kan jo tillate oss her pølse i nyhåndet. Ja, ja. De gjør vel litt der nå, antar jeg. Eller en pizzabit fra pizzabakeren i Vik. Ja, det riktig bra plugg. Vi har fått lov å sitte på, hvis dere hører litt fuglekvitter og sånn, sitter vi på uteserveringen deres. Fikk jo god hjelp med strøm og sånn. Mm. Så det en bra shout-out. Men så, Jarle, så det første hviledag. Og dette som du, som ofte i Tour de France. Første ikke, dopingdag. Ja, første hviledag i Tour de France første dopingdag, og da må du på pletten. Ja, og jeg har bommet litt, eller kall det hva du vil da, men jeg liksom nærmere, hvordan blir det, målbyen på neste etappe enn jeg på startbyen. Ja. Og det en hviledag, så jeg skal jo egentlig ikke gjøre så mye den dagen, men jeg starter med å kjøre 188 kilometer bakover, for der ligger hotellet til Cofidis, og når det doping, så drar man rett dit. Remy Di Gregorio har blitt hentet fra rommet sitt av fransk politi, for de har overlyttet PC, eller... Ja, fått tak i noen han har skrevet på tekstmeldingen eller via PC-en sin, og diskuterte doping med et par menn i Marseille. Ja. Så han hentes ut og forsvinner fra rittet, og så jo Cofidis veldig hyggelig da, for de velger jo å legge presskonferansen 40 minutters kjøring unna for å liksom gi lagkammeratene ro da. Ja. Og det et Ibis Styles hotell i Saint-Alban, så jeg husker ikke helt hva som skjer her, men det sikkert to Saint-Alban da, som har Ibis Styles Hotel, så jeg kjører først i feil by, går inn på hotellet der skjer ingenting. Og så kjører jeg jo, det ikke så ofte jeg kjører jevnt i 150 km i timen, men det gjorde jeg på slutten der for å komme meg til den jodd-ævla pressekonferansen. Ja. Så da kommer jeg inn der, og så sier de, ja, og takk for at dere møtte opp, det alt vi hadde for i dag. Så da må jeg gå bort til Cofidis-sjefen. Hei, Jarle fra Norge. Jarle. Har ikke kjørt så mye Saint-Alban før, ja. Men kan du bare nå gjenta litt det du sa? Du har nå sittet på podiet en time. Kan du kjøre den igjen? Ja. Men han stilte opp, han gitt, og svarte meg på 3-4 dumme spørsmål. Og jeg fikk jo på en måte det jeg skulle ha, og brukt hele dagen i bil. Ja, men deilig. Så tusen takk, Remy Di Gregorio, hvis du hører på. Du har jo nå fått en 4-årig utstengelse etter å ha brukt EPO i drittlaget i Marseille. Ja. Så du kan ta deg en lakkerispipe og gå en tur i skogen i dag. Takk skal du ha. Ja, det var den ranten. Men hviledager er jo alltid gøy. Jeg synes det moro å spørre folk hva de gjør. Gabba, hva var det du likte å gjøre på hviledag? En god hviledag? Altså, som rytter så det en hviledag på en måte, men det som er litt greia med hviledag, det at ofte så har du jo en lang transportetappe dagen før, ja. Etter den etappen dagen før, og så kommer man frem sent til hotellet, kanskje 11-12 til midnatt eller et eller annet sånt nå, og så... Og så er man sliten etter den reisen, og kanskje ikke maten har vært helt ideell. Og så, men det er en dag hvor man kan sove litt lenger, og så er det en liten treningstur, og massasje og avslappning egentlig hele dagen. Så det, som rytter så er det ganske digg egentlig. Men som sportsdirektør, hva gjør du da? For det er jo minst like interessant. Ja, da er det jo ofte presskonferanser, og så prøver vi å sove litt lengre den dagen, eller kanskje jeg må stå opp litt tidlig og få trent meg en tur selv, og så følger rytterne på trening da. Ja. Og så har vi møter, går gjennom neste bolk, neste etappene, kanskje det en dopingkontroller, ikke sant? Så det jo det noe som skjer hele den dagen også. Ja, så på pressekonferansen nå i Tour de France i august-september, vil da Brailsford vil fortsatt være der, eller er det du som lead man? Så når det kommer hagler inn spørsmål på who is det som de jeg holdt på i sted, hvem faktisk kaptein og hvem skal vinne i år og sånn, så er det du som må sitte og dodge de spørsmålene, for du var god på dodging, ja. Der har du øvd, merker jeg. Dette blir gøy, Gabba. Ja, nei, du blir kongen. Nei, han kommer garantert å være der han også. Nei, det får vi se. Jeg tar det som det kommer. Han kommer sikkert til å svare på de fleste spørsmål, regner jeg med. Men du ganske god i fransk, og det er fordel i Tour de France. Oui, oui. Ja, men du vet at du får 167 000 franske journalister etter deg hver eneste dag også? Ja da, det går bra. Okay. Oui, oui. Tar det med ansiktsmaske da, så...
Ja, det regler det for det da. Har du fått de retningslinjene fra SO, hva som gjelder? Ja, vi har det. Fått mye, og så har vi stilt spørsmål ved mye også. Ja. Hviledagen over, og vi hopper til etappe 10. Og går fra Macon til Bellegarde for Valserin. Hva synes du om uttalen forresten, du som kan franskabet? Er ikke så knakende skjern? Nei, det var strøken. Ja, takk. Helt strøken. Ja, men her begynner vi å snakke litt fjell, Jarle. Her skal man over en av de kjente, altså Grand Colombier. Mm. Og så er det opp Col de Richemont, før det er en liten, litt sånn nedover til mål. Og mye angrep i starten her, Jarle. Ja, det mange som har lyst til å komme seg i bruddet, og de aner vel at etter en tempo, en hviledag, så er vel ikke GC Riders sånn veldig opptatt av å vinne her. Så det er jo noen av dine favoritter som skal ut på tur da. Her er Jens Vogt, tenker jeg på da. Jens Vogt er nydelig. Skarponi, Louis Leon. Hva synes du om Jens Vogt? For en nydelig mann han er. Og jeg trodde du skulle spørre om Fuglier. Ja, han har gamle skole han altså. Ja. Så fantastisk rytter. Og artig på utenfor sykkelsirkus også, egentlig. Nydelig. Han har masse å komme med. Og Thomas Voeckler, de to. Yes, altså. Du ikke så glad i Voeckler, for å høre hva det jeg får på å høre, Gabba. Det ingen som glad i Voeckler, det bare du. Hva det som galt med Voeckler, da? Nei, jeg føler det er mer show enn det er sykling. Og det er det. Eller, og det er liksom tunga ut av munnen og stilen og sånn. Det som er så rart er med deg, Hanso, altså. Er at du klarer jo ikke Kedda Levens, for han er så ryddig på sykkelen, og så elsker du Føkler. Altså, han bruker jo hele veien som lærrettet sitt, og bare maler med den tunga si. Altså, men det er to forskjellige altså, oppgaver. Fransk dokkemann. For å komme tilbake til Birger Hungerholt, da. Så når jeg begynte å sykle, så fikk du jo piskeslag hvis du nikket på hodet mens du syklet. Alle en ekstra kalori, liksom. Alle skulle sitte som en press på sykkelen liksom, helt stille med overkroppen. Nei. Så det han er så nydelig. Han er så show, han er så nydelig. Ok, ja, men det et brud som du sier, og så Luis Leon Sanchez er jo også et brud, han også en sånn ordentlig bruddeit. Det Føkler som kommer først over Gran Colombier, og han tar jo klatretrøya her, på den tappen her. Og så mot slutten så viser han at Føkler er Føkler da. Det bare passer seg. Her er han. Vi i Frankrike, så han slår Scarponi og Jens Vogt på slutten. Og da skal vi nevnes at Vogt kjører jo enormt imponerende ned fra toppen, for han lå jo langt bak, så han har jo vært ordentlig shut up legs nedover der, og bare shut up head sannsynligvis også, men klarer ikke å ta hjem for klær. Vi skal jo mot Alpene, og det er det disse gutta skjønner. Sky har ikke fokus her, de har fokus på etappe 11. Ja. Så nå kan vi få til noe. Ja, og etappe 11 går fra Albaville til Les Ubelles. Ganske kort etappe, men det er nok av stigninger de skal opp likevel. Og her er det bakketopp finish. Her også går det et gigantisk brudd. Europcar har to rytter i bruddet. Christophe Kern, han husker jeg faktisk fra dår. Husker du Christophe Kern? Ja, han syklet på lag med han i Crédit Agricole. Ja, han syklet jo steinbra dår her. Han var jo ganske gammel her også, var han ikke det, i 2012? Ja, han var en skikkelig diesel. Ja, han kunne gå i brudd hvis han først kom seg i bruddet liksom, så var han skummel. Ja. Hvis det var en hard etappe, lang etappe da. Men han sitter og jobber er egentlig hjelperytte for Pierre Roland. Pierre Roland, hva husker du av han da? Han også var jo sånn spådd så kunne bli den nye talentet. Egentlig før Thibaut Pinot og Bardet, så var vel Roland det som skulle, han skulle vinne Tour de France, var det ikke det? Det sier man om alle da. Ja. Men han var ung og lovende. Ja, han var ung og lovende. Jeg er litt overrasket at han ikke har blitt bedre, egentlig. Men jeg tror kanskje han stagnerte på en måte. Han står stille i der han var. Så han har ikke tatt det ytterligere skritt opp, liksom. Altså, han sykler med støttehjul på tempo, og det er jo dumt når vi skal bli vinne Tour de France. Da bør du jo legge bort de. Det er jo lurt hvis du trenger det, da. Slipper du å velte. Det er et godt poeng. Kessiakoff er i brudd, og han forsyner seg klatrepoeng, og så tar han tilbake i trøya fra Føkler. Det skal vise at det er de to som skal slåss ut om den trøya. Dette er jo den store klatrefesten i Alpene. Col de la Madeleine, Croix de Fer, Col du Molard, og så opp til La Toussuire. Til slutt. Men det blir drama blant favoritten her også, Jelle. Ja, altså Sky har jo ganske god kontroll da, og Evans er på offensiven først på Croix de Fer, men når det skal avgjøres så faller han av.
Skal jeg gjøre det samme? Setter et umenneskelig tempo, lagtempo opp fjellsiden. Og på et punkt der så drar jo Froome så hardt at kapteinen faller av. Det bare Pinot som piler opp den. Ja, for her begynner man å se for alvor at det kanskje litt gnissninger her. Ja, men jeg synes det gøy å høre hva Gabba mener også, ja. Fordi for det første, du skal vel ikke kjøre så hardt at du kjører av kapteinen. Men for det andre, alt jeg på å si da, skal ikke gul trøye liksom kunne følge hjelperen sin? Jo, men det jo altså, det jo et hårfint, hårfint balanse da. Når det bare når det så få igjen liksom, og du skviser det siste lille ut mot, og Wiggins sin store styrke var jo å holde et jevnt tempo på et veldig høyt nivå, sånn at de andre bare liksom datta etter hvert. Det var ikke noen støting eller noe sånt nå. Og så skviser de sakte fort og fortere og fortere og fortere, ikke sant? Det ikke samme tempo på hele bakken. Det går fortere I bånden, og så det en periode I midten hvor man liksom bare holder et veldig høyt, høyt tempo over tid, og så skviser du sakte litt og litt og litt fortere, og så kommer du til et punkt hvor det kanskje går for fort, da. Og da det jo han... Da det jo Wiggen sin jobb og så si fra om du holder igjen litt, liksom. Ja. Jeg føler at han illojal, Froome? Ja, jeg vet ikke. Jeg så ikke så mye på turen I 2012 og sånn, men sånn du kjenner de. Du kjenner jo både Wiggins og Froome. Ja, begge to jo vanvittig vinnerskaller, da. Så... Det liksom ekstreme typer, begge to. Hvordan forholdet nå mellom de? Jeg tror ikke de snakker så mye sammen. Nei, gjør ikke det? Nei. Ja, det på grunn av denne Tour de France 2012, var det som gjorde det? Ja, jeg tror sånn generelt så de er ulike som personligheter, så de har liksom ikke noe sånn felles å snakke om, liksom. Så, hvordan da? Altså, Wiggins mer rock'n'roll og... Ja, han mer rock'n'roll og mer sånn bohem-type. Ja. Mens Froome litt mer sånn ordentlig type egentlig. Ja. Jeg intervjuet faktisk Bradley Wiggins I forkant av Milano Sanremo et år. Ja. Det var ganske stort at du kan ringe Sky og bare du, kan jeg få snakke med Wiggins? Jo, ja. Det greit. Og da fortalte, for jeg snakket med Edvald og fortalte han etterpå at Wiggins var veldig flink imitator, så han kunne sikkert gi en imitasjon av den norske journalisten som var inne mot hotellet nå, hvis han ble spurt om det. Ja, det helt vanvittig. Han kan ta deg etter å ha sett deg en gang, liksom. Så han, vi hadde jo presskonferanse før Paris-Roubaix, og da, det var en sånn komishow, 3/4 komishow, hvor han imiterte Dave Brailsford og imiterte... Det var, altså alt han svarte på var en imitasjon av et annet menneske, men han var jo veldig, den mest morsomste fyren du noensinne har treffet, og den mest miserable fyren du noensinne har treffet I tillegg. Det var høyt og lavt. Høyt og lavt, og det var litt med det der med å komme ned I vekt, og da ble han litt muggen da. Ja, jeg elsker jo egentlig det der britiske lynne og den britiske humoren. Geraint Thomas også, sånn tidlig. Nå jo han sånn, for meg så en sånn seriøs fyr blitt. Da. Vi vunnet Tour de France, men tidlig jo veldig sånn flink til å fortelle historier og god humor og Ian Stannard også. Altså mye, mye bra, fine britiske typer på det laget der, da, som sikkert har vært gøy å bli bedre kjent med også. Ja, det veldig lett med humoren og sånn for oss nordmenn og snakke med briter. Det mye humoren som veldig lik, faktisk. Ja. Men du snakket litt om syken til Wiggo, og han skal ha sendt en tekstmelding til Sean Yates, der han skrev, jeg tror det bedre for alle part for med reise igjen. Så han var jo helt knekt etter det her. På her etter etappe 11, ja. Opplese Bell. Det mytteri, tenker han, og forræderi, og... Hvis ikke jeg skal gjøre jobben jeg har kommet hit for å gjøre, så drar jeg heller hjem, og så kan Chris Froome få skinne. Ja, for det altså da Pierre Roulard, han vinner, så for han til Bob Pinot, og Chris Froome, som du riktig nevner, han stikker litt fra, og så Wiggins, det jo bare snakk om 2 sekunder, da, men han det nok til å begynne å føler seg ydmyket på vei opp fjellet der. Etappe 12, mellomhære etappe, litt sånn tøffe fjellet til å begynne med, så går jo da et stort brudd,
men blant annet David Miller og han Perrault, som hadde gjort det så bra i 2011. Jeg hørte jo aldri noe fra han etter det, men husker du han Jean-Christophe Perrault? Ja, jeg husker han. Syklet jo bra i 2011, og så borte ble han. Sagan forsøker seg jo i bruddet, men det gjør jo at Orica setter opp farta for å, med Matt Goss, for de vil jo ikke la Sagan stikke og tappe poeng. Og så er det David Miller som gjør mesteparten av jobben i det bruddet, og så vinner han fortjent da en spurt mot Perrault. Det må jo være en ganske grei skuring. Vinner en spurt mot Perrault, det tror jeg skulle klart hvis jeg hadde øvd litt. Han er seig. Han er seig og treig, ja. Vi kjører videre. Vi kjører videre, ja. Etappe 13. Ganske flat etappe med unntak av en stupratt tredjekategori mot slutten. Skal jeg ta navnene? Ta navnene på bruddet, du. Nei, jeg tenkte på etappe 13. Saint-Paul-Trois-Château til Le Cap d'Agde. Hva skjer i Le Cap d'Agde, Gabba? Jeg har ingen anelse. Der er det plass til omtrent alle naturister, som de kaller seg nå, i verden. Ah. Her er det verdens største naturistsenter med plass til 25 000 gjester, ligger i denne byen. Og det gir litt sånn ekstra media-spin-off da, når du legger en Tour de France-avslutning til nakenbyen i Frankrike. Ja, det var der du hadde boket ferien i år, egentlig. Ja, og så kommer det noe med å gå med sånn maske både her og der, på grunn av korona. Ja, det er dumt. Ja, du må maskere, det beste, ja. Det blir ikke det samme. Du hadde hoppet på villdag, du her. Ja. Ja, det ble svært ikke det. Nei, men det blir jo ikke noe skikkelig action her før hovedfeltet kommer til Mont-Saint-Clair. Det er det Evans, som Evans har ikke gitt seg, altså. Han har jo tatt litt tid, men han gir seg ikke. Fanden Brøk prøver seg også. Slå sprekker hovedfeltet. Så er det cirka 25 rytter som klarer å karre seg over. Deriblandt Sagan. Edvald er med. Og så er det siste mann som klarer å krype seg med. André Greipel. Cav faller jo av. Og så blir det holdt høyt tempo, for man vil jo ikke ha med seg Cav opp. Og så begynner det her, så får vi sett noe gøy. Jeg synes det er alltid så gøy når gul trøy kjører opptrekk. Ja, men han er jo ferdig, han vil jo hjem. Han synes ikke det var noe koselig, jeg kan ikke gjerne kjøre opptrekk. Ingen hører på meg. Så Bradley Wiggins kjører opptrekk for Edvald. Og her tenker man at nå blir det Edvald som tar det. Men dessverre, Greipel er jo så lynrask. Og tar det foran Sagan, så blir Edvald igjen på tredjeplass. Jeg synes det er litt sånn trist at vi har så høye forventninger til seg norske. Altså, du taper en spurt mot Greipel og Sagan, som er helt naturlig. Og så er det bare sånn, Edvald på tredje, dårlig, og gidder jeg ikke å se mer på Tour de France. Norske vinner aldri. Nei. Gabba, hjelp meg litt her, da. Ja, det er klart, han er jo så nære, på en måte, så det er vel litt det man derfor, da. Ja. Nei, det blir ingen endringer i sammendraget, og Sagan sikrer seg jo egentlig en grønn trøye her, og den har han jo hatt på seg siden. Sagan skal ikke sykle Tour de France i år, hva er det for noe, bare hvis vi har nevnet Sagan? Hvorfor all verden skal sykle skiden? Han må jo bli motivert, han også. Han har jo vunnet VM 3 år på rad, han har vunnet 14. Grønne trøyer, han har vunnet klassikerne 1112 ganger, han må finne nye ting, han må holde seg motivert, ja, han må gjøre nye ting. Det jeg tror det er, jeg tror Giron det er noen penger. Giron er jo omtrent like rått som Tour de France. Nei. Det er bare at det skjønner ikke norske sykkelfans. Giron er jo ikke like rått som Tour de France. Jo, det er det, hjelp meg her, Gava. Nei, det er ikke det. Okay. Folkets mann Gabriel Rask fra Vik i Hole kommune. Etappe 14 går fra Limoux til Foix. Hvem vant til Foix, Gabba? Jeg vet ikke. Kurt Aron Andersen. Han tok det der. Yes. Det snakket vi om en tidligere episode som du skal hjem og høre på nå etterpå. Skal du ikke det, Gabba? Nå har vi kommet den lange veien fra Vogesene, via Alpene og ned til Pyreneene. Nå er vi i Pyreneene, ja. Takk. Jeg tror jeg blander, hvilke fjell jeg blander med, La Planche Belfie, jeg blander det med, hva heter det fjell som er litt sånn likt i klangen? Hva heter det, Gabba? Gabba husker ikke. Super Baniers. Nei, det er ikke det. Super best. Samme av det. Nå er vi Pyreneer. Her går et brudd med Sagan. Han skal ta spurt på en gang. Louise Leon Sanchez er jo selvfølgelig i bruddet. Plateau de Bell. Yes, sir. Velkommen. Det er det jeg blander med. Jeg tenkte på Plata D. Ja. Det er blandet med. Men Luis Leon Sanchez, han angriper 10 kilometer fra mål, så tar Sagan, han bestemmer seg for at nå skal han ta seg en matbit i sånn tradisjonell show-fashion. Det ser jo han der rått
katta Luis León Sánchez. Han ser jo det, altså han tenker at nå det bare å angripe. Kan jeg bare si at han heter Sánchez? Sánchez? Ja, han har en aksang, så han heter León, ja. Og så heter han Sánchez. Det der den ligger, den aksangen. Yes. Men han angriper, han får en luke som, og så han jo også god på tempo, så egentlig så klart tette den. Så det Luis León Sánchez som vinner. Sagan tar spurten om andreplassen. Og så jo, her noe drama altså. Ja, den har jeg. Jeg var jo her, ja. Og det var stor ståhei etter målgang, fordi en drøss med rytter hadde punktert. Og det var ikke sånne naturlige punkteringer. Det sto jo digre sånne jernstifter ut av dekka til rytterne. Cadel Evans punkterte 3 ganger. Ja, selvfølgelig. Snakket med sjefen hans, Jim Okowitz, som også var sjefen til Dag Otto back in the days. Som kalte det for en kriminell handling. For det skjer jo nære bakketoppen, og etterpå skal du kjøre ut for. Ja. Så, og når du har kastet rundt med jernstifter på bakken, så du har ikke kontroll over hva som skjer. Altså, du gjorde det sikkert for å ødelegge, men hvem vet hva som kan skje i det man får trøbbel med dekka nedover den utforskjøringen. Hva sto det på de stiftene? Made in Baskeland? For det var jo de som ofte drev med sånn opplegg, var det ikke ETA, disse terror... Jeg tror det sto Made in Xinjiang. Ja, sannsynligvis, ja. Men er det baskerne som har vært frem på Gabba? De var jo liksom... Nei, jeg tror baskerne elsker jo sykkelsport, så, og de er liksom, de elsker sykkelsport, de elsker jo baskerne mest, men ja, de er liksom sykkelgale, så men det er jo en enkelt, det er nok at en person er idiot da. En annen historie her med Rolla, som vi snakket om en sted, han velger jo å angripe han da, mens Evans og en del andre er sjakkmatt. Raust, raust. Så Richie Porte roper liksom, slapp av liksom, ja. Og Wiggins er nødt til å liksom kjøre opp til og si, du stopper her liksom, ja. I gul trøye. Så han ble ikke mer populær den dagen. Nei, selvfølgelig ikke. Selvfølgelig ikke. Etappe 15, målganger på Jeg har jo hatt, ja. Blitt kritisert at jeg er sånn cirka 5 podcaster på rappen og har kalt det Pau. Så det, sånn er det i denne redaksjonen, Gabba. Sånn er det når du jobber med nerds. Ja, sånn er det. Men dette er en semi-okkupert etappe. Dette er kjedelig etappe. Det er brudd. Det er bare å gå brudd. Føkler er jo selvfølgelig der, så litt gøy er jo. Litt sånn å feire er jo selvfølgelig. Noe det er jo vits verdt å se det på TV. Federigo, Perik Federigo, som har en tendens til å ta med seg en etappe i Tour de France. Han angriper når de seg mål, og holder unna, for han det gamle Christian Van de Velde. Visste man at Van de Velde også hadde vært og pratet med han der Travis Tigert på den tiden her? Mm. Ja. Og så er det, blir det spurt i hovedfeltet som Greipel tar. Jeg skal bare si en ting her, og det at selv om Sky går på rosa skyer, så Cavendish forbanna. Ja. Han synes ikke han får nok støtte. Jeg leste her intervju Independent, som han kommer med året etter, når han på vei inn i Tour of Qatar. Da har han allerede meldt overgang til Quickstep. Han ferdig i Sky. Og han sier at han var innforstått med at vi skulle gå for gul trøye, men i mitt hode skulle vi gå for gul og grønn. Ah. Så er det et par episoder. Blå trøye, mener han. Et par episoder der, hvor han, Yates, som var DS det året, bestemmer at i dag så er det ikke noe hjelp til Cavendish. Og så er det også en episode hvor han punkterer og Sky ikke sender den noen for å hjelpe verdensmesteren opp i feltet igjen. Ja, Sky har jo mange egoer på laget da, og Cavendish sitt er ganske stort, så ja, han surmuler. Ja. Jeg får Yates Gabba. Han er fortsatt i systemet, er han ikke det? Inni oss? Nei, han har ikke vært det på siden 2013 kanskje. Og det er så lenge siden, ja. Nei, så feil kan man ta. Han var jo i Tinkoff etterpå, og så kjøpte han seg en eiendom i Spania. Så han bor i Spania nå på en stor eiendom og lever av... Altså, de lever sånn spartansk, da. Han sykler jo en del, men det er sånn å hente vann om morgenen i bekken. Han er litt ute der, han. Han er litt ute der. Ja. Hvis man skal teile sted med noen, så er det tilgående å ringe Yates, da han har noe. Ja, men det er bra. Da vet jeg det. Jeg lærer som sykkelsporten, jeg får komme inn på greiene her.
Hviledag nummer to, Jarle, da det, betyr det ny dopingsak, det. Åh, du, her har vi gjort godt grunnarbeid, fordi i stedet for å henge på, da, som favorittbyen til Johan Kagestad, så har jeg og unge Kristiansen i VG dratt til kasino og surferbyen Biarritz kvelden i forveien for å nyte hviledagen der. Og på kvelden her så sitter vi godt nede i tredje ølen, og så får jeg en tekstmelding hjemmefra. Frenk Slekk tatt i doping. Ja. Der og da så jeg helt sikker på at det kødd. Nå kødder det liksom. Men vi jo ølla da, så der vi støkk. Så i stedet for å sitte og ølle videre, så det inne på hotellrommet og begynne å jobbe. Vi kommer jo sikkert på. Nei, det gjør ikke. Og det var snakk om Zipamid, et forbudt vanndrivende stoff som ble funnet i en av dopingprøvene hans. Ja. Ebber ut i en ettårig utestengelse. Men han fikk litt strafferabatt fordi det kommer frem til at han fikk i seg stoffet ved et uheld. Ok. Litt, nei det blir jo ikke senere, men han var jo også en av de som overførte penger til Fuentes under Puerto-saken. Ja. Men han hevde at pengene ble overført for å motta treningstips, og ble trodd. Så her det ikke noe røyk. Ikke noe røyk her. Jeg elsker også hvordan folk får i seg doping. Men feilaks, det har aldri skjedd meg. Jeg bare skjønner ikke hvordan det sånn. Jeg fikk med den kokainen, snirre, som sitter i nesa. Nei, det må jeg må puste av, jeg vet hva faen. Jeg bare... Jeg skjønner ikke hvordan de bare med uheld får i seg doping. Det, men hva vet jeg? Ja. Nå en ganske deilig etappe på gang da. På Bagnères de Luchon, 197 kilometer over Ors kategori, Col d'Aubisque, Col de Tourmalet, Col d'Aspin, første kategori, og avslutter på Col de Peresourde. Altså, dette jo ikoniske Tour de France-fjell. Ja, her går det da et gedigent brudd tidlig på etappen, og Føkler på plass, for han skal jo ta den klatretrøya fra Kesiakov. Kesiakov skal jo ikke la Føkler få den gratis, så her er det slåssing. Føkler og Brisfeu viser seg sterkest når de drar fra opp Aspæ allerede. I hovedfeltet, som må Evans, han ikke i slag det året her, så han må slippe allerede på Aspæ. Mm. Klarer liksom å kjøre seg opp og få kontakt inn i Peresord, men man kan jo ane konturen at han ikke har det helt i det året her. Opp Peresord så stikker vår mann Gabba, Thomas Føkler. Han stikker fra og holder hele veien til mål. Vinner han med to minutter på han dumme kne, han som syklet med knærne så vidt ut, Chris Anker Sørensen. Og Føkler. Føkler er jo lekker på sykkelen. Mm. Chris Anker Sørensen er jo stilig sammenlignet med Føkler. Og så vinner han altså den andre etappeseier. Men i hovedfeltet så er det en mann som ikke har gitt opp. Han kan som må, den eneste fyren, jeg så på YouTube etter 2012 om igjen, så er det en fyr som er den eneste som prøver å ta de skagutta, og det Vincenzo Nibali. Han prøver ganske tidlig opp i resor, har lyst til å teste dem, men de skal jo holde på som de alltid gjør, de bare kjører på jevnt tempo, forholder seg ikke til noen. De ser rett ned i vattmåleren og sykler, og hvorfor de gjør det fortsatt, hører ikke det, Gabba? Ja, altså det ikke sant at det ser rett ned i vattmålet, men altså det er jo lett matematikk da, altså du skal sykle fortest fra A til B liksom, ja. Og da vet man jo limiten sin selv, og hvis du går over den så betaler du høy pris etterpå, så da vet man jo på en måte at det er så fort man kan sykle, og for å bruke kortest mulig tid, så er det bare snakk om tid før man ser Nibali igjen da. Ja, men forretningsmannen i meg er jo enig, men liksom sykkelfansen i meg, liksom Pantani og Contador og Føkler, som bare, de faen, de har, jeg vet ikke om de har vattmålen noen gang, de har ikke puls, de bare gi faen, de sykler på følelse, så går det til helvete da iblant, men når de lykkes, så er det så vakkert. Ja, ja. Men jeg skjønner at som sportsdirektør så hadde jeg nok vært langt mer kynisk. Jeg tror ikke jeg hadde hatt Føkler på laget mitt. Det hadde jeg ikke orket, jeg blir bare fjas. Men det er veldig gøy å se når han vinner. Men Nibali klarer ikke å ta noe tid, så de kommer vel inn sammen. Evans sprekker jo fullstendig og taper nesten fem minutter, så snakkast han ut av torene i 2012. Ja, han ligger nå 8 minutter bak på 7. plass. Wiggo har jo gjort 2 minutter og 5 sekunder foran Froome, 2.23 til Nibali, så 4. mann Van den Broek, 5. mann Subeldia, 6. mann TJ van Garderen, så ja. Subeldia, jeg bare må ha nevnt han. Han har syklet, han har vært topp 5 i Tour de France, i hvert fall topp 10, siden 2000 da.
Sykler han fortsatt, eller? Ja, han har i hvert fall et navn som han husker godt. Ja. Hvorfor ble han aldri kaptein? Jeg spurte vel Kurt om det, men hvorfor, han burde jo vært kaptein på et eller annet tidspunkt. Men du fikk jo godt svar, da. Ja, med penger som hjelperytter. Ja, men du får ganske bra betalt for å være en viktig hjelper, da. Og det jo ikke alle som passer til å være kaptein, eller? Du som i... Dette er, vi hopper litt, det digresjoner. Jeg ønskes velkommen til denne podcasten. Men lønn. Altså, hvis jeg nå hadde vært... Jeg hadde vært beskyttet hjelperytter inn i oss. Altså, en sånn type... Ja, nå har du jo Karapass. Bare kapteiner. Ja, dere har bare kapteiner. Men hva kan jeg tjene hvis jeg var type Subeldia, da? Eller Mick Rogers, når han kjørte i Sky, liksom? Nei, hvis du er en sånn god high mountain hjelperytter, liksom, den siste sånn som Richie Port, eller Richie Port, ja. Den gjengen der, så snakker vi nok en 20 millioner kroner, kanskje. Ja, det er greit, det. Det er fint, det. Ja. Jeg vil også si at Sky er jo fantastiske til å utvikle talent, da. Altså, nå steiler jo Norge fordi det ikke funket med Edvald, men altså, Froome, jeg vil også si Wiggins, Port, altså det var jo ikke ferdig vare, ferdig pakke. De ble gjort ekstremt gode i Sky-systemet, fordi det var mye penger, mye ressurser selvfølgelig, men de gjorde også veldig mye riktig grep med det da. Helt klart, men det er jo det men altså, jeg mener jo at jeg synes det gøy med Føkler, men liksom, jeg skjønner jo business case i å jobbe kynisk og jakte marginer, og det Sky har gjort nå vel mange lag som begynner å ta litt etter da. Men det mindsetet har jo endret sykkelsporten, det vel derfor det unge folk som gjør det bedre og bedre, at de adapterer og inspirerer av den måten å tenke på. Og nå begynner Norge å gjøre det bra da. Vi må ikke si Tobias Foss liksom, sykler skirånden da. Kom ut, Pro Cycling, han skriver. Dritmoro. Men han er også, han går den lange veien da. Det er mye lettere å være en spurter eller klassikerytter og oppleve resultater tidlig i karrieren. Det, altså, Tobias Foss kan vinne sitt første løp når han 29 liksom. Ja, ja. Så det veldig lenge til han i så fall der han skal være hvis han skal bli en GC-rider. Og det veldig mange som ikke orker den lange distansen der. Tobias Foss, jeg heier så innmari på han. Han kan jo vinne før det, han er jo så god på tempo. Tror du ikke det er veldig, veldig morsomt med de yngre norske der som er gode til å klatre, så følge dem nå fremover, og se hvor gode de kan bli, for vi har ikke hatt noen sånne typer. Kan ikke du hente noe av ditt inn i oss, få de på beste skolene i verden? Jo, både Foss og Leknesund hadde vært interessante. Ja? Ja, kanskje de kommer, ikke? Ja, men det er jo ikke noen overgangsvinduer i sykkel, så de kan jo sykle på Jumbo Visma et år eller to først. Ja, ja. Ja. Hmm. Ok, etappe 17, vi skal tilbake i 2012. Siste fjelletappen det året er, bakt opp finish. Skal man tykte Sky, så er det jo her man må gjøre det. Ulike angrep allerede første stigningen. Men det er jo Føkler og Kesiakov som går først over. De konkurrerer jo i sin klatrekonkurranse. Nibali, han bruker muligheten, og det skal faen meg ha Nibali. Han også har liksom, han sykler med, han tar sjansene, han er ikke en feiging. Så han angriper utfor, han vet han er god. Mm. Valverde sitter i bruddet som etablerer seg med Nibali, og så sier Valverde helt ærlig Nibali. Nå jager jo hovedfeltet bak fordi du sitter her. Nå må du, og Valverde har så respekt. Så han sier til Nibali, du ned med deg, så respekterer Nibali det. Så han bremser opp han, så vinker han og shaker hands med Valverde, og så venter han på hovedfeltet. Er ikke det sjukt at man har en så, liksom, Valverde, han bare kan gjøre som han vil? Er det noen som har det da? Andre har det ikke. Ja. Husker du det her, Gabba? Nei, jeg husker det ikke, men Valverde er jo helt vanvittig syklist da. Han kan jo alt. Kan spurte, kan klatre, kan tempo, kan... Kjeft på folk, kan... Altså er han en utrolig kul type, han lever jo for sykkel, han elsker å sykle rett og slett, så liksom når han var borte de to årene, så trente han jo 30 000 kilometer allikevel liksom. Ja, ja. Det er jo en heftig etappe, det er jo 5 kategoriserte stigninger, vi må jo bare innrømme at GC er jo avgjort, altså det blir Wiggo, og hvis han velter ut da, så har du fortsatt Froome der, så de har jo veldig god kontroll, så det som skjer her nå er jo kamp om klatretrøya, det er jo trøstepris, men mange har hevet seg på, for de skjønner at de får ikke noe igjen for å utfordre Sky.
Og så det en litt interessant del av rittet hvor du begynner å forsvare sammenlagtplasseringene dine. Og Nibali jo veldig frisk her. Han jo på podus, han trenger ikke å ta så mye sjanser, men det velger han faktisk å gjøre. Nei, jeg husker det. Og som jeg nevner, Boasson Hagen, fantastisk jobb for Froome og Wiggins. Sitter i gruppa med sammenlagtfavoritter helt inn til foten av Peira Gudes, ja, som steingod. Siste fjellet på etappen, så han fikk praise i etterkant, for å si det sånn, fra kapteinene sine. Og så det også etappen hvor Chris Anker Sørensen får en avis inn i forhjulet sitt, og fikk et dypt kutt i to fingre, fullførte opp til Peira Gudes, lå som tredje mann i klatrekonkurransen, og ender Tour de France på 14. plass sammenlagt. Beste plasseringen hans noen gang. Veldig chapeau der, altså. Ja, det chapeau. Skal han ha. Og med de knæra, han tok jo så mye vind, han tok jo, sanka jo vind hele veien, han har jo sanka vind i hele Frankrike, han. Så det imponerende. Det ikke det Levi Leipheim i stilen? Det litt, ja, han har bare ett bein, han lever derfor, han bare ett bein ut. Valverde vinner etappen, og det imponerende, Valverde, han må hylles han også, men han sykler jo brud nesten hele dagen og vinner, mens det hovedfeltet som kommer bak, og der det faktisk Froome og Wiggin som bare stikker fra de andre. Nå var det kompiser igjen. Ja, setter spikeren i kista, her det vi som bestemmer. Vi sender en blomst til niende mann på etappen, Christopher Horner, som kommer inn 1 minutt og 2 sekunder bak vinneren. Ja, det riktig. Det type. Ja, type. Ja, type. Etappe 18, de legger inn en sånn dum etappe. Hvorfor gjør de det alltid på etappe 18? En sånn etappe som ingen bryr seg om. Vi vil jo ha... Nei, men jeg prøver å si det hver gang. Det andre ryttere som her har muligheten til å få en etappeseier. Du jo, men de kunne de lagt før, eller noe? Du kan ikke bare ha stilbratte fjell. Ja, det går i hvert fall en lang... Og de skal få flytte seg rundt i hele Frankrike. De må komme seg videre. Ja. De kjører ikke metroen videre. Nei, det er jo miljøvennlig. Det er jo veldig bra. Vi går brudd tidlig. Edvald prøver seg det brudd der. Han har fått litt fri tøyler nå som Sky. De er jo ikke redd noen. Men så henger ikke Edvald helt med i fronten av bruddet. Så det gjør at Sky setter fart, for nå kan de kjøre for Cavendish. Så de setter folk foran. Og så i finalen så Cavendish ganske langt bak. Men så det så jeg på YouTube går det her. Her han så vanvittig mye raskere enn alle andre. Han driver med en helt annen idrett. Det ser som de andre går i slow motion på oppløpet liksom. Så han bare kommer fra ingen sted, så vinner den etappen. Dritimponerende. Rå kille. Ja, rå. Jeg tror han satt og omtrent ba og tigga på bussen for å få gutta til å hjelpe ham på den etappen der. Ja, det fikk han fikk medhold da. Fikk han jo. Og så det etappen 19, her siste tempoen, og det jo ikke så spennende lenger. Det blir på en måte bare hvem som kommer på andre plass. Og det Wiggin som vinner foran Froome. Han smadrer jo Froome her og viser egentlig at det liksom Froome, artig at du her, men tempo, det kan du ikke helt ennå. 50 kilometer i snitt. Ja, det helt spinnvilt. Over 53,5 kilometer. Og han jo også pole position for å ta tempogull i OL selvfølgelig. Ja, noe han gjør siden. Så da blir sammendraget til slutt, blir Bradley Wiggins foran Chris Froome og Nibali på tredje. Og så det da etappen. Også en mann som du har mobba tidligere, Janusz Brajkovic, 9 i sammendraget. Ja, det jeg ikke mobba han, det ryker jo så mye rundt den, det så mye røyk, og han... Men det er imponerende, 9 i Tour de France, det får jeg greit. Etappe 20, siste etappe, inn til Champs-Élysées, og her blir det som det skal bli på Champs-Élysées, masse spurt. Og så viser Cav igjen at han verdens desidert raskeste spurter, kanskje tidenes raskeste spurter. Vinner sin fjerde strake seier på Champs-Élysées. Det er ganske... Ja, det det. Altså, Champs-Élysées er jo ikke... Det er jo en lett etappe, liksom, men det jo en av de jeveste likevel, da. Ja. Siste etappen opp Champs-Élysées jo liksom den alle spurterne ser etter å vinne. Så har han jo kommet seg til Paris da. Det jo ikke hvert år han gjør det. Nei, så har han jo et blikk på OL også. Så ja. Vi skal ikke ta det fra han. Nei, og for et punktum eller utropstegn, det for Sky, den Tour de France'en her. Altså de vinner, jeg vet ikke mange etapper de vinner til sammen, de vinner mange etapper både med Cavendish og med Froome og Wiggins. Og så har de topp 2 i sammendraget, og det helt vanvittig imponerende. Jeg kan jo si da at i Tour of Britain, som ikke går så lenge etter Tour de France, som faktisk Cavendish vinner sammenlagt, ja. Så det en samtale mellom han og Dave Brailsford, hvor de ble enige om at det blir med dette ene året i Sky. Han går videre til Quickstep året etter. Thomas Fugler, alles helt, vinner klatretrøya.
Så det jo deilig. Får vi satt han på podiet så han kan jeipe til folk og være helt. Petter Sagan vinner trøya med sånn 1000 poeng. Altså han bare smadrer alle andre. TJ Van Garderen var jo ungfugl på den tiden her. Han vinner ungdomstrøya foran Thibaut Pinot. Ja, for han ble jo BNC-mannen når Evans sykta. Ja. Og så det jo favorittlaget ditt, Radio Shack, som tar lagekonkurransen. Det vel USAs svar på Elkjøp, egentlig. Ja, det noe sånt. Ja. Men det var jo, dette var jo bare en kul Tour de France. Hva var sånn avsluttet? Hvor vil 2012? Det betyr jo litt for Ineos, Gabba. Det var jo på en måte året where it all began. Ja, helt again, klart. Det var jo da det startet, på en måte. Så de lærte jo sinnssykt mye det året der med Froome og Wiggins og Cavendish som spurter og hvordan man kan gjøre det fremover, hva man kan gjøre bedre liksom. Så det har jo vært et viktig år for, eller det var et viktig år da, for årene etter. Ja. Skal jeg gi deg tips før du reiser ned til Tour de France, Gava? Ta også venn på saken og sett favorittstempelet over på Jumbo Visma. Pointer, ja. Hvem er den beste rytteren i verden? Det er Roglic. De kommer hit som favoritter. De har luksushjelper i mån. Vi er bare glad hvis vi står på podiet når vi kommer til Paris. Kjør den linja knallhardt. Hvorfor er det til, jeg tenker på, hvorfor vil man ikke, er ikke deilig med litt press liksom? Hvorfor skal man være så, bør man ikke kalle en spade for en spade? Er ikke det liksom å si, vi er favoritter, og vi har tenkt å vinne dritet? Jeg tror det at når vi i turen, så lever vi på en måte i vår egen boble, liksom. Og det er jo ikke noe, det er jo ikke noe hemmelighet at vi vil vinne turen. Nei, men det, det er flere som vil det da, sånn til deres forsvar. Det er ikke sånn Jumbo-Visma, ikke sånn, hvis vi klarer en fjerdeplass, ja, så er vi happy. Ja, men vi skal vinne turen. Så, men ja, nei, jeg vet ikke, jeg føler ikke så mye på det presset egentlig fra verden utenfor. Man lever jo liksom, man er jo inne i sin egen boble, inne i den lagbobla og sånn i en tur, så man blir ikke veldig påvirket av hva som blir sagt eller hva som blir gjort på utsida liksom. Fokus på neste etapp og den etappen du i og fremover i løpet og de viktige bolkene liksom. Jeg merker, du har jo en veldig ideell energi for å håndtere press, fordi jeg hadde jo vært på tuppa og løpt rundt og vært gira. Du er jo, du holder deg lugn, og det er liksom litt press, og det noe mas, og det noe spørsmål, og dette får vi ta. Og det tror jeg tror det jeg skjønner at du jeg skjønner at de vil ha deg som boss i Tour de France, jeg tror det et klokt valg. Her klarte man jo i 2012, klarte man jo å ha to, altså første og andreplassen. Jeg antar at det er jo feikt hvis ikke målet til inni oss er å ha topp tre i Tour de France. Ta pallen kleden i røde inni oss farger. Ja, det hadde vært morsomt det, men det er jo det er vinne som betyr noe. Ja. Så jeg offrer ikke seieren for å få to på podiet, liksom. Nei. Så det er det viktigste. Jeg tror Froome tar det. Jeg tror du vet det. Ja, nei, det blir spennende å se. Ja. Men Bernal skal ikke være med på testen på Tenerife, så når Froome tar Drent der og viser at han bedre enn Drent, så det fortsatt usikkerhet da, for deg, for bossen. Du vet ikke om hvem som best av Froome og Bernal. Nei, så har vi jo da, vi har jo Kitani og Tulle og Dauphiné i august der da, så det jo tre etappeløp, og hvis du ser på profilen på de løpene og spesielt Dauphiné liksom, det er jo selv meg, 4 av 5 etapper er jo mountain top finish. Ja, det er deilig. Så det er knallhardt Dauphiné i år, altså bare 5 dager. Ja. Men det er en ting jeg ikke skjønner, bare, dette er jo som sier mange ganger det er vinnerskaller, og Bernal, de går jo ut og de er jo i media, og hva synes du om det? Når Froome sier at jeg må bytte lag og vil han bytte en lag forresten? Nei, han gjør ikke det. Ikke? Så vidt jeg vet, så gjør han ikke det. Han kommer til å sykle videre inn i oss. Han skal i hvert fall kjøre... Skal han sykle Tour de France, da? Skal i hvert fall kjøre Tour de France og det året her med oss. Ja, det har jeg jo skjønt, da. Så får vi se hva fremtiden bringer, men... Hva tror du? Tror du han forsvinner? Det er jo litt opp til han. Hva han vil selv. Ja. For det er jo Bernal, det er jo ingen tvil om at Bernal er fremtiden. Altså, han er jo yngre og så videre. Penere. Ja, det er han også, faktisk. Ja, Bernal og Sivakov og Guggenhardt er jo fremtida. Tror du ikke Drent og Froome stikker til samme lag? Nei. Det er ikke så tight. Er du redd for å få wagsen etter deg? Er det ikke det de kaller det, disse konene? Altså, er ikke hun ganske spydig, hun kona til Froome? Hun er jo litt frem på.
Det var stygt å si spydig da. Hun er ute og forsvarer ektemannen sin. Hun har sin egen Twitter-konto. Ja. Ja, men det kan jo kvinner ha i 2020. Nei, de kan det, ja. Okay. Ja, men det ikke alle som gjør så mye støy fra seg som henne. Et siste personlig spørsmål til deg, Gabba, fra meg. Hva ørretrekorden din i Tyrefjorden med Dorg? Nei, altså, det er jo ikke så mye ørret ute her, egentlig, da. Det er jo litt feil måte. Det er jo litt i Tyrefjorden, men i Steinsfjorden så er det mest obbor og gjedde, da. Så fisker mye obbor. Massevis av obbor, men de er ikke store. Og gjedder, så... jeg pleier å dra med en kompis ut på høsten hvert år og fiske gjedde, i hvert fall en dag, og da som regel så får vi opp en sånn mellom 8 og 10 kilos sak. Salvadores. Ja, ja. Som dere skjønner, Jarle har lagt om fokus nå. Det fiske som gjelder. Nå drar vi til Eggedør da, folkens. Takk til Hans Petter Nyhus for en nydelig presentasjon via Teams. Let's go. Ja, ja. Så han skal ut og fiske. Så tusen takk for at du gadd å møte oss. Du jo kjempeaktisk. Telefonen har ringt sikkert 10 ganger mens du satt der. Han har gått, Hans. Han har gått. Ja, han er ferdig. Han er borte. Ha det fint. Ha det fint. Takk.